Ja, velkommen alle sammen til denne feiringen av Tor Åge Bringsværds 80-årsdag. Den er ikke riktig ennå, men vi tenker at det er veldig mange som har lyst til å feire deg i ukene som kommer, og at vi da skal være litt tidlig ute. Det er veldig vanskelig for meg som har på en måte lest dine ting i 45 år, og forestille meg at du er blitt 80 år gammel. Ikke minst fordi hvis man ser på alt det du har rukket, så skulle man tro at det var minst 160. Og vi kom jo inn på en del forskjellige aspekter ved forfatterskapet ditt, din promotering av science fiction, din mangfoldige redaktørvirksomhet, barnebøker, bøker som kanskje ikke er innenfor dette, han har sagt, helt fantastiske begrepet, fabelprosa, og selvsagt film, og, altså, da tenker jeg altså, TV og så videre. Så her har vi veldig mye å snakke om. Det er jo slik at jeg må ha en liten jukselapp for å referere programmet utover ettermiddagen. Først så skal vi skal Tor Åge snakke sammen med Kjartan Lindø om forskjellige ting, et intervju. Det blir nok så langt. Etter det så får vi to korte foredrag om Stanislav Lem i Norge ved Julia Vidlotsja. Og så skal Tone Gadmar, som mange vil kjenne igjen fra Realfagsbiblioteket her, snakke om veien fra science fiction til science fakta. Deretter, og det blir også da sammen med intervjuet det lange biten av programmet, så skal vi ha en paneldiskusjon der et utvalg av mennesker som vi presenterer senere skal snakke sammen om de mest ulike aspekter av Tor Åges virke. Titlen der er Fra Skien til Alfa Centauri, Tor Åge i tid og rom. Og det er i hvert fall noe som burde dekke det meste, vi gir mulighet for det. Mot slutten så vil vi få en presentasjon av Realfagsbiblioteket, og det er fordi dette er et fantastisk sted som har i løpet av få år opparbeidet en meget stor og hva skal vi si, meget ordentlig science fiction-samling, som og er et ressurs, altså både for folk som har lyst til å lese science fiction og låne bøker og sånn, men også i forskningsøyemed, et sted hvor man går for å finne ut av science fiction. Der har de også noen bøker av Tor Åge, som dere ser noen av utstilt i montret der borte. Her har Kjartan, som skal intervjue Tor Åge, stilt opp noen flere. Og jeg må jo tenke på Jon Bing, som på en måte må nevnes når man nevner Tor Åge. Han hadde i alle disse foredragene denne evinnelige sukkerbiten som han tok opp, og fortalte at om få år så ville all verdens kunnskap kunne rommes på denne lille greia her. Jeg er ikke helt sikker på alle de kanskje 280 bøkene som Tor Åge har vært involvert i for plass her, men vi får nå i hvert fall gjøre et godt forsøk på å presentere dem, presentere Tor Åge, og andre ting han også har gjort. Og så til slutt, dette er jo en bursdag, så blir det bursdagssang, og så bursdagskake. Så vi håper at dere alle får en kjempefin kveld, og et sted underveis så blir det litt mulighet til spørsmål, den type ting, men foreløpig så vær så god, Tor Åge og Kjartan, som skal snakke med hverandre. Velkommen. Velkommen. Takk skal du ha. Hvordan føles det å bli 80 år? Det vet jeg ikke ennå. Men nei. Men du er som fremtidsforfatter, er du ikke det? Så? Ja, i og for seg så har jeg har jo egentlig vært 80 år i hele året. Det har vært veldig mye styr. Det har det. Ja. Og det har vært hyggelig. Men samtidig blir man veldig genert av det. Altså, jeg blir veldig genert av det. Og får masse prestasjonsangst. Jeg kommer steder, og så sitter det folk og venter, og så kommer bare jeg tuslende, liksom. Så det er...
Men prestasjonsangst, du har allerede prestert da. Jo, jo. Jeg kan gjemme meg bak den, den muren der. Men kan godt flytte av bordet. Nei, altså, arbeidstittelen for dette intervjuet var en kommentert bibliografi, var det vi snakket om. Og så lurte jeg på, når du har gitt ut et par hundre bøker med ditt navn på, klarer du å skille dem fra hverandre så lang tid? Nei, jeg prøver ikke på det heller. Altså, jeg leser jo ikke meg selv da. Nei. Det gjør jeg ikke. Jeg ser meg ikke tilbake. Det gjør jeg ikke. Den tiden kommer sikkert når man blir skikkelig gammel, at man kommer til å gå langs bokryggene og klappe dem som små kattunger, liksom. Men der er jeg ikke kommet ennå, heldigvis. Nei. Så jeg ser mer fremover enn bakover. Så det er jo forferdelig antall. Altså, det var jo Vestby bibliotek som fant frem til at det var... De fant 280, men de mente at det var 30. De manglet sånn, så det var rundt 300. Og så sjokkerte de ved å si at «Og da har de ikke tatt med de fire pseudonymene mine». Jeg skriver jo også, og det er helt sant, under pseudonym. Du vil ikke da dele av de hvilke pseudonymer du skriver nå? Nei. Men det er fremdeles jo jeg skriver en pseudonym. Ja. Det er, ja. Men for noe annet blir det bare pinlig. Det er alt for mange som mener at jeg skriver for mye, ikke sant? Så da for å stoppe kjeften på en del av dem, så skriver jeg under pseudonymet. Ja. Hva skriver du da? Er det samme type... Nei, det vil jeg ikke si engang. Nei, nei. Bare vær sånn, du. Kan du holde på hemmeligheten dine? Men... Når du har gitt ut så mange bøker, så må det jo ha vært noen bøker som har overrasket deg med at det ble kjempepopulære, og noen bøker som kanskje ikke fikk et så omfangsrikt liv som det du så for deg når du skrev dem. Ikke hvor populære eller hvor sånt, men alle bøkene overrasker meg, ikke sant? Fordi at de gjør det mens jeg skriver. Altså, jeg er jo sånn som aldri planlegger en bok, og jeg lager aldri disposisjon. Og nøyaktig, så jeg vet ikke hvor det bærer den. Så det er derfor jeg skriver hver dag, for jeg er spent på hvordan det går, liksom. Og det er, og da blir man overrasket ofte over hvilke retninger en bok kan ta, og hva for noe, hva det personene kan finne på. Og dette mener jeg helt ordentlig, det er derfor jeg har gledet meg over å skrive. Ja, for jeg mener, husk at jeg hørte deg si noe om at du egentlig ikke liker å redigere romanen dine for stramt, fordi at det... Du vil at romankarakteren også litt skal leve med de feil som skjer underveis? Ja, det mener jeg. Det er, jeg går aldri tilbake og river ut et kapittel eller sånt. Nei. Jeg skriver om igjen. For hvis det er skjedd noe dumt, så får figurene i boken og forfatteren leve med det. Og det er det samme, pleier jeg å si, som om hvis du gjorde noe dumt i forrige uke, kan heller ikke du gå tilbake og rive ut en uke av livet ditt og leve det om igjen. Og papirfigurer skal ikke ha noen fordeler fremfor levende mennesker. Jeg husker jeg satt en hel sommer omtrent, men jeg satt på en strand borte i Cornwall og strevde med et problem. Det var en litt merkelig bok da, som begynner med annet kapittel, men det er et resumé for nye lesere, og så handler det om en som kommer hjem fra kino, og så er leiligheten hans borte. Går han til politiet og etterlyser leiligheten, siden han har tre rom og kjøkken og så videre, og politiet etterlyser den, og den blir funnet igjen i Bøndenes Park, hvor den har fått en del nye alkover og siderom. Og det viser seg at alle leiligheter og hus er blitt levende. Og så er det da, hovedversjonen er passerer i en ørken, og plutselig så blir han omringet, akkurat som i en indianerfilm, hvor indianere plutselig dukker opp på åsidene. Han er omringet av en diger flokk med ville garasjer, som står og vipper med karportene sine, ikke sant? Og så hvordan i helvete skal han komme ut av dette her? Og det satt jeg, andre ville strøkte kanskje, men jeg synes det var et veldig fint bilde. Så jeg satt en hel sommer og rota med det. Jeg vil ikke si hvordan det gikk. Men når vi ser gjennom den listen over bøker du har skrevet selv, og sånne ting, så er det jo, det som går igjen er jo en helt fantastisk fabulerende fantasi. En ting er jo at veldig mange av oss får ideer, men det er veldig få av oss som setter oss og skriver det ut da.
Forkaster du noen sine ideer, eller skriver du det ut og beholder de? Og Nei, altså jeg kaster veldig mye. Jeg kaster mye mer enn det jeg skriver. Ja. Det gjør jeg altså. Jeg kaster utrolig mye. Jeg kaster omtrent på samme sted. Der, når jeg kommer til side 15 eller sånn i et manus, så vet jeg om dette her blir noe spennende eller ikke. Hvis jeg fremdeles har lyst til å skrive videre, så kan det bli en bok av det. Hvis jeg begynner å skal finne på eller være flink, så blir det ikke noe av det. Det er, jeg pleier å sammenligne med at det er som å gå inn i et rom, og skal du beskrive hva som er i det rommet. Hvis du så har beskrevet det, og det tar 14 sider, og så er det ikke noe mer enn det, liksom. Nå har du skrevet det rommet ferdig. Da blir det ingen bok. Men hvis det i det rommet er en liten dør i det ene hjørnet, og du kan gå inn der, og der er det en gang, og det er mange andre rom, det er en trapp opp, det er et loft, det er en kjeller, og det er låste dører og sånn, da blir det en bok, hvis du kan løpe videre, liksom. Og da er det stoffet som trekker deg videre, og det er viktig at det er, stoffet må dra deg inn, i stedet for at du selv liksom drar stoffet etter deg som en hund på en sånn polarsgreie. Så det er, bøkene må få lov til å leve, altså. Og hvis ikke jeg synes det er moro å skrive, så skriver jeg jo ikke. Og jeg synes det er kjempegøy som regel å skrive det. Men du, verden så mye jeg hiver, altså. Og da hiver jeg det ordentlig. Jeg tar ikke vare på det, fordi at da kan man bli fristet til å dytte en god formulering inn i noe annet, eller hvorfor jeg har plassert det og sånt. Og det blir litt sånn god dag man økseskaft, altså. Men det er hiv det. Men når du skriver på en ting og denne, det her finner du at det både er kjeller og loft og alt mulig sånn skøy. Skriver du det da helt ut før du snakker med forlaget og spør om de er interessert i å kjøpe den, eller? Ja, det gjør jeg. Ja, du skriver den helt ferdig. Jeg tar ikke sjansen på det. Nei, jeg skriver den ferdig. Ja. Det gjør jeg. Og så er det, og det er, og det er jo veldig dumt, men jeg skriver jo for meg selv. Det er for meg selv jeg skriver. Altså det er, hvis et forlag sier nei, og det vil de vel før eller siden gjøre, det gjør man med alle gamle forfattere. Alle gamle forfattere kommer til å oppleve at de kommer til forlaget sitt, og så begynner forlagsfolk å flakke med øynene og si, der kommer han igjen, liksom. Og hva skal vi gjøre med dette her? Og så må de prøve å unnskylde seg og så videre og sånn, for det er ikke bra nok. Det kan godt hende at jeg kommer dit veldig fort, men jeg vil jo ikke slutte å skrive, for jeg skriver jo for meg selv, liksom. Det er for min egen fornøyelses skyld at jeg skriver. Og så håper jeg bare at andre kan ha glede av å se på det også, liksom. Det er, nå pludrer jeg fælt, men det blir jo som om du skulle, om du hører om et sted du har lyst til å reise til, og så begynner du å samle inn det som andre vet om det stedet, liksom litt av hvert. Og så gjør du deg reiseklar, og så spør du om det er noen som har lyst til å være med å reise. Og hvis det er noen som har lyst til det, så er det hyggelig. Hvis det er ingen, men da må du være klar over at jeg er ikke noen kjent mann eller guide, jeg har ikke vært der før, jeg. Men boken lager vi sammen mens vi... Og hvis det er ingen som vil være med, så drar jeg likevel. For jeg har veldig lyst til, og veldig spent på hvordan det er på det stedet. Så sånn tenker jeg på det. Og når jeg sa det at boken blir sammen sånn, så er det jo, det er også kanskje vanskelig å skjønne, men det er, altså det henger jo sammen med det du nevnte med å gå tilbake og rette på ting. Altså jeg gjør jo ikke det. Altså jeg jobber mye med språk og mye med hver side for side. Og jeg skriver om igjen den siden. Når den siden er ferdig, så printer jeg den ut og legger den ved siden av meg. Da er den siden ferdig. Jeg går ikke tilbake og gjør noe med den. Så det betyr egentlig at når den som leser er kommet til side 50, så visste heller ikke jeg hva som var på side 51. Og det skaper en sånn likeverd mellom leser og forfatter, som jeg synes er litt spennende. Andre får mene hva de vil om det, men jeg synes det er spennende, altså. Ja, det fører i alle fall til at det blir veldig stor variasjon og veldig uforutsigbare bøker iblant. Ja, det blir mye rart, men det er klart at det,
vi mennesker jo irrasjonelle. Og det jeg veldig trøtt av bøker hvor alle handler så fornuftig og så rasjonelle og har så klare motiver, for det har vi jo ikke. Så jeg liker nok å skrive på etter innfallsmetoden. Fordi, nei, altså når man snakker om helstøpte personer, så tenker jeg på støpt i form, samlebånd, tenker jeg da. For du, altså, hvis jeg prøver å beskrive deg som en norsk new wave litteraturforfatter, er det noe du vil gjenkjenne deg i, altså, med den eksperimenteringen som de representerte? Du kan beskrive akkurat som du vil. Men ville du kunne gjenkjenne deg som en del av det, eller? Ja, jeg sier som, jeg lærte en ting av Terje Vesaas, som jeg kjente. Og han svarte alltid, altså at man svarte alltid når noen sa et eller annet sånt, så sa han, ja, sånn kan han også se på det, liksom. Og det, ja, kanskje det. Det sa han til alt. Ja. Men siden vi nå skal prøve å kommentere litt om din mangfoldige bibliografi her. Vi kan jo begynne med det som er litt sånn opp i dagen. Du har skrevet veldig mye sammen med Jon Bing. Ja. Hvordan foregikk det samarbeidet der? Ja, det foregikk veldig greit. Nå har vi jo ikke skrevet så mange... Vi har vel egentlig bare skrevet en roman sammen, og en novellesamling. Men det var sent vi begynte med det. Alt for sent, altså. Det var litt så der, ja. Men vi har jo skrevet masse dramatikk. Masse sånne TV-ting, og bare en brøk til er blitt oppført selvfølgelig. TV kjøpte inn masse, men lot være å sende det. Vi fikk betalt hele tiden, men så vi levde av ting vi ikke... Ting som ikke ble noe av. Det er ganske fascinerende, for det var veldig mange ting som ble sendt også. Ja da, det var det. Og der samarbeidet med Jon var jo, det var veldig fint, altså det, vi hadde et kjempegreit forhold, det må jeg virkelig si. Det er, og tirsdagene, det var tirsdagene vi lekte sammen, vi pleide å omtale som å leke sammen, var det vi gjorde. Og tirsdagen var en hellig dag, som så sant vi kunne, så møttes vi. Men når dere har skrevet for eksempel disse tingene som dere har begått sammen, og som dere har skrevet selv, var det sånn at dere skrev et avsnitt, og så sendte dere over til neste mann, og så klusset han med det, og så sendte han tilbake igjen? Eller var det sånn at dere satte og formulerte setninger i fellesskap? Ja, hvis vi holder oss til den med dramatikk, så er det jo veldig enkelt. Fordi at da, vi jobbet jo alltid sånn, vi satt på hver vår side av kjøkkenbordet. Ikke sant? Med hver vår blokk og hver vår penn. Og så sa vi replikkene, eller setningene, høyt. Og hvis den andre også var fornøyd med setningen, sånn, så skrev vi dem ned. Og etter hvert som vi, hvis den andre ikke likte akkurat de ordene, så droppet vi det. Og etter hvert som vi holdt på sånn, så vokste det jo frem et slags en annen skikkelse mellom oss, som hverken var Jon eller meg. For Bing og Bingsvær var hverken Jon eller meg. Det var en tredje person som oppstod. Hverken Jon eller jeg ville ha funnet på å skrive sånn som Bing og Bingsvær. Så da Jon døde for 5 år siden, så døde også Bing og Bringsvær. Men det er... Nei, altså vi hadde jo den tanken også at det var ikke noe grunn til å krangle om formuleringer og sånt, fordi at vi var enige om at ideer er det nok av hver verden. Og man trenger ikke å rote med det. Dessuten så stolte vi så mye på hverandre at vi kunne snakke fritt. Og det er veldig viktig hvis du skal jobbe sammen med et annet menneske. Det er viktig at man etablerer et forhold sånn at vi er enige om at ingen av oss er dumme, liksom. Men det vi sier kan være kjempedumt. Så det betyr ikke at du er dum fordi om du ser noe dumt. Og jeg har sagt utrolig mye dumt til Jon, og han har sagt utrolig mye dumt til meg. Og det er... Men det skaper en trygghet som gjør at det var lett å samarbeide. Så vi hadde veldig fint, altså. Men det er, jeg var jo bare skrevet, jeg hadde 3 bøker der, den er en der. Den er jo veldig enkel, det er noveller Jon skrev, noveller som jeg skrev. Ja. Vi bare la sammen, så det er greit nok. Ja, faktisk. Ja. Denne her var et forsøk. Da husker vi...
Denne her var jo tvilstilfeller av Bing og Bringsvær, og nå snakker han om Oslo 2084. Ja. Det var den første boken vi liksom skrev sammen. Da. Og der byttet det på å skrive. Jeg husker ikke nå hvem som skrev hva der. Men vi byttet på og rettet på og fikset sammen, og hadde moro på den måten. Og fant ut da at kanskje vi skulle prøve å skrive en roman også, liksom. Og det var den London 2084, som vi delvis satt hver for oss og skrev biter av, og delvis satt sammen og skrev. Og der gjorde vi jo det som i hvert fall jeg ikke gjør til daglig. Der laget vi jo synopsis. Så vi visste hvor vi skulle, og laget en ramme rundt som vi ikke brøt med nå. Og den var nesten ferdig da Jon døde. Så det var bare slutten som var igjen, men den tror jeg han var enig i. Og så har vi jo en serie... Vi hadde tenkt å gå videre, ikke sant? Vi hadde tenkt å lage Paris 2084. Det er da skøy. Ja, Warszawa 2084, og liksom... Det kunne vært spennende. Det kunne vært veldig gøy. Da måtte vi leve mye lenger, begge to. Ja, det var det da. Det er ikke så rett å bestemme det alltid. Men dere har jo altså utgitt en hel haug med antologier også. Ja, ja. Hvordan fikk dere utgitt så mye? Jeg er jo født i 78, så jeg vokste opp med disse bøkene, og det synes som om liksom, alt som var gøy hadde Bing og Bringsvær på seg. Det er jo hyggelig sagt, men antologier er viktig. Det hender at jeg er ute og skal snakke om science fiction til mennesker som egentlig ikke liker science fiction, og som ikke vet hva det er for noe, men de tror de vet det. Og da anbefaler jeg dem, og når de da spør hva skal vi lese, liksom, så sier jeg, jeg vil ikke anbefale den eneste forfatter, men gå ut og skaff deg en antologi eller to. Og les en antologi, så finner du alltid en novelle du liker. Finn ut hvem som har skrevet den. Gå tilbake til bokhandel og finn om vedkommende også har skrevet en roman eller en egen samling, og så la det vokse derfra, liksom. Det nytter ikke å anbefale forfattere egentlig sånn til mennesker. Mennesker er heldigvis så forskjellige at det er sluttet helt med. Vi har jo for eksempel Nassar-serien. Ja da. 5 bøker. Vi har Fabelprosa-serien. 4 bøker. En lanterne science fiction var jo et eventyr da, det var det. Ja, hvordan kom det i stand? Det var jo enorme mengder av bøker som ble gitt ut. Ja, det nevnte jeg litt for Julia i stand også. For det er... Nei, det... Der må vi nok holde høyt en person som nå er borte. Og det er Sigmund Hoftun, som var en fabelaktig forlagsmann, og som var den som tok imot oss med åpne armer da vi kom ganske unge og leverte vår første antologi, som heter Jorden skal beve. Da var vi så unge og dumme at vi hadde til og med oversatt hele antologien, uten å tenke på at man måtte søke om rettigheter og sånne ting. Jeg hadde oversatt den og skrevet små ingresser til novelle og sånt, og et ferdig manus. Det var ikke et forlag som virkte mange forlag. Ingen ville ha dette i det hele tatt. Og så hadde vi ikke tort å gå til Gyllendal, for jeg hadde en sånn veldig tung, hadde den gang en sånn veldig tung bronsedør. Gyllendal var liksom så gammeldags og akkurat. Men vi hadde ikke noen flere å gå til, så vi gikk dit. Og der satt jo Sigmund Hoftun og sa klart han ville ha det. Og han spurte da om vi ikke skrev noe selv også. Og det gjorde vi. Jon løp hjem og tømte sin skuff, og jeg løp hjem og tømte min skuff. Og ingen av oss hadde nok til en hel bok, og Sigmund, som en vennlig mann, var, ja, men så slå det sammen da, liksom, så blir den. Så da, på den måten ble Bing og Bringsvær til, egentlig. Og resten av forlaget grøsset jo, og ja, skjønte ikke hva som foregikk. Nei, det var vel flere som ikke skjønte det, men som en som har vokst opp på disse bøkene, så har det jo vært mye, mye moro å lese. Ja da, og Sigmund ofte holdt stand. Altså han var en enestående forlagsmann, fordi at ikke bare at han var utgangspunktet for å ha laget hele lanterneserien sånn, men da fant du at han likte det vi skrev, og likte science fiction, liksom likte de novellene. Så fikk vi lov til å lage en egen serie i Lanterne-serien, Lanterne Science Fiction. Og der fikk vi fritt fram bestemme hva vi ville. Og det smittet over på barne- og ungdomsavdelingen, som også ville ha en slags sånn serie, så ble det Luna-bøkene.
som vi også drev og anbefalte, liksom. Så det var en gylden forlagstid. Det var det. Ja, det virker det sånn. Men dere sånne forlag finnes ikke lenger. Det var ikke bare forlag, altså, dere, som jeg nevnte tidligere. Dere fikk jo veldig mye som ble kjøpt inn av NRK, og ja, dere hadde jo nesten klippekort på... Ja, nei, de var gæren der oppe også, de var det. Der... Ja da, nei, det var spennende. Altså, å lage blindpassasjer var jo veldig moro da. Er det ikke sant? Det var det altså. Selv om de laget en ny titel på den. Hva var deres titel? Ja, den titelen som vi hadde var mye bedre. Det var «Hvem av oss er den drepte?» Og det var det den skulle hete. Men de syntes at blindpassasjer var en grei nok. Ja, ja. Men du nevnte at det var flere av tingene som ikke har blitt satt opp og ikke blitt vist. Er det noe som... Egentlig er det ikke greit, eller er det noe du synes er litt trist? Nei, det er ikke greit, men jeg må si, jeg har lett litt etter noe av det, men jeg har ikke funnet å være noe med. Men en ting jeg godt kunne tenkt meg å se ordentlig på igjen, det var, vi laget jo en tre-episoders TV-versjon av Wessel, Jan Herman Wessels stykke. Han hadde et stykke med et år 8530, eller sånt nå. Som er et morsomt stykke. Og vi fiksa litt på det, men laget en tre episoder av den. Men det stykket som Wessel skrev, det ble jo slaktet i Wessels samtid. Jeg tror det gikk bare én kveld på Det Kongelige Teatret i København, og fikk negativ kritikk. Det gjorde selvfølgelig at når litteraturforskere blar tilbake og sånn, så tar de det for god fisk. Så de skriver, nei, det var ikke noe, det var en fiasko, liksom, og det er alt de sier. Jeg skjønner jo at det var et uvant stykke. Blant annet, noe av handlingen der er at det er kvinner som er soldater, og de trekker unge menn med seg i teltet, liksom, og spiller terning om hvem som skal, ikke sant? Det er klart at det å snu opp ned på kjønnsrollene, som Wessel gjorde, klart, det var ikke populært den gangen, og så videre. Den skulle jeg gjerne funnet igjen. Jeg tror det var en god versjon. Hva snakker vi om nå, egentlig? Vi snakker om alt mulig. Vi holder på med antologiene. Vi har disse tre i regi av bokklubben. Ja. Stella Polaris, Østen for sol og Vesten for måne. Ja da. Hvordan kom bokklubben på at de skulle ut i dette her? Ja, det vet jeg ikke, men de spurte. Altså, dette var jo en veldig rar tid. Det var ikke vi som maste på bokklubben, det var bokklubben som spurte om ikke vi kunne lage en science fiction-antologi. Og så sa vi, nei, det kan vi ikke gjøre, men vi kan lage tre. Ok, sa bokklubben. Sånn var den tiden. Vi kan lage en sånn, delvis sånn amerikansk og engelsk, og så en med resten av verden, og så en med nordisk. Ja, så det er, og det var det som ordnet seg også. Ja, det var bare å sette i gang på det. Ja. Så det... Men blindpassasjer må jeg jo skryte av, fordi at der var de flinke, de som laget det. Dette var jo omtrent å lage TV på kjøkkenbenken, altså. Det var altså disse dørene som går og svisjer opp og sånt, og det er jo bare folk som ligger bak og dytter dem frem og tilbake, og så legger man på lyd etterpå. Og en heis som går opp og ned der, det er egentlig en rullegardin bare som man trekker. Og dette var jo i en tid da man begynte med sånne nøklinger, sånn hvor man kunne male veggene i et rom helt blå eller grønn, ikke sant? Og så blir det borte, og så videre, så er det bare én ting som er synlig. Og det husker jeg godt når det var en i Moan som var ute og skal svømme i verdensrommet, og da ligger hun på en taburett inne i et ganske lite kott, og fekter med armene og beina. Og så da satt jeg opp i kontrollen, og da fjerner man de veggene, ikke sant? Så sier vi bare hun ligger der. Og så skyver man inn stjernehimmelen. Det var da et svært sånt pappark bare, som var svartmalt, og så med små sånne sølvprikker på, masse. Og da ser du som hun er i verdensrommet. Og så kommer det magiske, vet du, med at Sten Roger, som jeg tør, og sier at nei, men de stjernene der oppe, de liker jeg ikke. Og så kommer det en hånd inn i bildet, kommer Guds hånd inn i bildet, og stryker over et helt stjernebilde. Ikke sant? Det er jo fantastisk. Det er,
sånn var det. Men siden vi er i gang med dramaturgien og sånne ting, så har vi, du har jo også begått en god bråte med dramastykker her. Ja da. Det er jo langt, dette er jo langt ifra alle. Nei, det er særlig et dramatisk verk der som er ganske spesielt. Det er Odin. Jeg tror det er et stykke som, ja, at de ser en grønn bok, det betyr ikke så mye. Den hadde dessverre ikke noe omslag. Men det er, nei, det er et stykke med norrøn mytologi. Det er aldri oppført. Det er solgt to ganger til Oslo Nye. Det er solgt til Nationaltheatret. Det er solgt til Riksteatret. Det er enda ikke oppført. Og som sagt, Oslo Nye kjøpte det to ganger. Og hver gang de kjøpte sånn, så sa de at men dette er veldig langt. Ja, sier jeg, det er et kjempelangt stykke. Vi er nødt til å stryke og til å gjøre noe med. Gjør hva dere vil, sier jeg hver gang. Bare kna det til. Hva dere vil. Men de har gitt opp hver gang. Mens det ironiske er at skuespillet i bokform er solgt i tre opplag. Så det er et merkelig skuespill. Det var nemlig. Er det noen andre enn... Dette var dagens reklame. Det var en bok som ikke har fått tak i, så det er greit. De finnes fremdeles som får tak i diverse bruktmarkeder og sånt? Der er det mye rart sånn. Det finnes noen forlag som trykker opp bøker. Det finnes også andre forlag som, jeg skal ikke nevne navn, men som hvis en bok er solgt ut, så sier de, jippi, det var fint, da er vi ferdig med den. Det var den liksom. Den er solgt ut. Ja. Greit. Og så er det andre forlag som da eventuelt sier at den er solgt ut, da trykker vi nytt opplag. Men ja. Er det noen flere skuespillere som du har sett og du synes var gjort på en kul, eller interessant eller spennende måte når det ble satt opp? Har du blitt overrasket når du har sett dine egne stykker og blitt satt opp? Det blir man hver gang. Det er det samme. Det blir jeg også med en bildebok. Altså det, bildebok og teater har mye felles sånn. Og det må du akseptere. Det er også noe spennende. Det er, hvis ikke du kan gi et stoff til andre, og la andre få lov til å leke med det, så må du holde deg unna, synes jeg. Så jeg ser på det som den måten at jeg gir en dramatisk tekst til et teater, og så må de hoppe og sprette på den som de vil, og endre, og jeg vet jo ikke hvordan folk ser ut. Det er noe av det samme med en bildebok. Bildeboken er kanskje et av de aller mest spennende medier jeg vet om. Jeg skriver en tekst, og jeg lager dramaturgi i det, for det er viktig for meg. Sånn at jeg tenker oppslag, sånn at det må være noe som skjer. Du må få lyst til å bla om til neste side. Og så kan en illustratør få lov til å gjøre akkurat som hun vil. Hun kan tegne figurene akkurat som hun vil, og i det hele tatt være helt suveren på det. Hun kan flytte teksten fra venstre til høyre side også, men bare innenfor oppslaget. Og det er alltid spennende når du skriver en tekst sånn, og se hvordan folk ser ut. Jeg ante jo ikke hvordan Ulfen så ut før Tore hadde tegnet han. Jeg ante ikke hvordan Karsten og Petra var før jeg så dem. Det er spennende å bli kjent med sånne personer. Men hvordan går det frem for å velge en illustratør eller tegner til å... Hvordan velger du ut det noe som du tenker passer til denne boken, eller er det forlaget som bare... Nei, der er jeg nok så suveren, tror jeg. Jeg bestemmer det. Men forlaget kan godt foreslå, og sånn, men jeg vil bestemme det. Mm. Og da er det... har jeg liksom en samtale med vedkommende først, hvis ikke vi kjenner andre. Og det gjelder å få henne til å forstå, for det er ofte jenter snakker om. Jeg synes det er hyggelig å jobbe på tvers av kjønnene, og jeg synes det er også hyggelig å jobbe på tvers av alder. Så jeg liker ofte å jobbe med unge kvinnelige illustratører. Tore er et unntak der. Han er hverken ung eller kvinnelig. Tvert imot. Men første samtalen går egentlig ut på at hun må skjønne at hun trenger ikke å lure på hvordan jeg vil ha det, eller hva jeg liker. Altså,
ofte er nemlig instruktører vant til reklame og sånne ting, vant til jobber, hvor de skal tilfredsstille en kunde, liksom. Og jeg prøver å si at jeg er ingen kunde. Grunnen til at jeg vil jobbe sammen med deg, det er at jeg liker veldig godt. Jeg har sett bildene dine. Jeg liker bildene dine veldig godt. Du skal lage akkurat dine bilder. Det er det jeg er ute etter. Og den samtalen er viktig, for ellers så blir det bare tull av det. Men så står hun fritt i å forme skikkelser og forme scenografien og alt mulig. For en bildebok er jo et kollektivarbeid. Det er like mye hennes bok som min, altså. Så det er ikke mine bildebøker, det er våre bildebøker. Og det er også viktig å tenke på. Yes. Ja, vi må nesten gå videre, for det er også mange bøker å snakke om her. Ja, vi rekker ikke alle 300, altså. Nei, det gjør vi ikke. Kan gå over på romanen din. Vi kan begynne med den serien som veldig mange gjenkjenner, Gobi-serien. Det er jo en ganske lang og tung serie om grusomme ting. Ja, det er det. Hva var det som fikk deg til å skrive noe så grusomt? Nei, det var jo sånn tilfeldighet. Altså, jeg liker tilfeldigheter. Og det er oppdaget der, liksom at det vi kaller barnekorstog og det som Genghis Khan var omtrent samtidig. Altså en galskap i vest og en galskap i øst, liksom. Det synes jeg var litt fascinerende. Så det hadde jeg skrevet en bok om. Så meningen var å skrive én bok. Ja. Ikke sant? Jeg dro bort sammen med kona. Vi skulle være en vinter i Spania. Og den siste kvelden vi hadde tenkt nå at her omtrent skal vi bo, så var vi uforsiktige nok til å la koffertene ligge i bilen. Og jeg hadde jo en masse bøker som var lånt ulovlig fra UB. Hadde ikke lov til å ta dem ut av landet. Men var fullt av dem. Og neste morgen så var de koffertene borte. Bøkene var borte og alt sånt. Da skjønte jeg at det kan ikke bli en bok der. Det må bli fem. Nei, ja. Og det ble alt for vanskelig å lage en bok. Så da, ja, det gikk ikke. Pudder, den var jo en fascinerende sak. Når jeg leste den, og senere så leste jeg om Oslo 2084, så ja. Det går ikke så veldig bra med Oslo i dine fremtider. Nei, det gjør ikke det. Men der er vi selvfølgelig inne på tanken med dystopier og sånt, som også er en baktalt sjanger. Det er jo ingen som tror at det blir sånn. Det er ingen som skriver en dystopi og tror at det er sånn det blir. De håper ikke det engang. Så det er poenget at det er nettopp at det er sånn de håper det ikke vil bli. Og derfor skriver man en såkalt dystopi. Men som sagt, det er det å fremstå som pessimist, det er negativt i Norge. I Norge tror man mer på lallende optimister, som liksom, ja. Jeg tror det er for lite pessimisme. Ja. Hadde det vært mer pessimisme i verden, så ville man kanskje vært mer forsiktig med hvilke veier man gikk. Er det da man skriver om bløtkakemannen som superhelt? Jo, det var en aktiv fyr. Kommer han tilbake? Får vi noe mer fra han? Nei, jeg tror han er på gamlehjem, det jeg tror det. Han er nok det. Men verden hadde trengt han. Det er helt klart. Du har også skrevet veldig mange noveller, blant annet den novellen som kanskje er mest lest av deg, som heter Matteus 1820. For eksempel, ja. Matteus 1820. Det er jo, den har jo vært på pensum i stort sett de fleste norske. Jeg leste den først der, og da har jeg skjønt at dette er en kar jeg må leste mer av. Ja. Møtte du mange som har lest den først? Ja, det gjør jeg. Det gjør jeg. Og så møter jeg mange som synes det er forferdelig at jeg bruker ordet neger i den. Ja. Jeg prøver å si at det het det den gangen. Ja, ikke sant? Det er lite å gjøre med det. Og så må vi snakke litt om det med det religiøse. For du har vært redaktør på veldig mye religiøse. Du var redaktør og bidro på den verdensheldige skrifter. Og ja, ja. Du har skrevet veldig mye om norrøn gudelære. Du har skrevet en bok om både Jesus og Merlin. Mm. Hva er det? Ser du noen sammenheng mellom fantasi og religion? Eller det religiøse eller mytologiske? Ja, altså jeg ser sammenheng mellom science fiction og religion, det gjør jeg. Ja. Det er klart at akkurat som veldig mye av science fiction er moderne eventyr.
og, eller moderne myter. Og, nei, altså, eventyr og myter har alltid fascinert meg utrolig mye. Og da er jeg heldig som får lov til å, å leve av det også. Det er, så, også de siste årene så har jeg kombinert det også med at jeg også er veldig ivrig på det med dyr. Dyr betyr mer og mer for meg. Og det at man da kan, at man kan blande interessen for myter og eventyr med sin kjærlighet til dyr, det har vært dårlig. Jeg har jo skrevet en bok om griser, ja. Kulturhistoriske, kulturkritiske samtaler med Nassenøff, som egentlig er grisens kulturhistorie. Den hadde en dum titel, den heter «Jesus elsker ikke griser». Så man trodde kanskje at det var en veldig religiøs bok, men det var jo ikke det, altså. Men det er, han gjorde jo ikke det. Og det er rart, en som er født i en stall, at han egentlig ikke hadde noe sans for griser, men han hadde ikke det. Det er et forferdelig sted i Bibelen, vet du, hvor skal jeg ta den? Ja, hvor, ikke sant, hvor det er en som er besatt av onde ånder. Og så kommer han til Jesus og klager sin nød, og Jesus driver disse onde åndene ut, og det er jo ordentlig gjort. Men hva er han så gjør for noe? Jo, han driver dem inn i en flokk med griser som gresser et stykke unna. Og de grisene, hundrevis av dem, stuper ut for et juv og dør og knekker nakken alle sammen. Og det er ikke snakk om erstatning igjen. Men dere vil aldri høre en gudstjeneste over den teksten der. Men det var utgangspunktet for den titelen. Den boka solgte jo ikke det hele tatt. Det var ingen som ville ha den. Så forsøkte vi å rette på det. Og når den kom som paperback, da kalte vi den griseprat. Det gikk heller ikke. Men boka finnes. Hva er det der, altså? Men siden har jeg tatt en bok om katter. Unnskyld, alt om katten i all verdens kultur og eventyr og sånn. Noen 1001 katt. Og så kom Vov i fjor. Det er med hunder selvfølgelig. Og i år så kommer Hypp. Det er med hester. Og neste år håper jeg, hvis jeg blir ferdig, for den er litt vanskelig, så har jeg en bok som heter «Verdens hellige dyr». Det er jo veldig spennende, altså, for det er mange av dem, ikke sant? Bare tenk på Ganesha, på... Ja, det er fint. Ja. Og jeg synes sånt er spennende, jeg synes det er kjempespennende. Så jeg føler meg så privilegiert som i 50 år har jeg fått lov til å leke med det jeg synes er mest moro å leke med. Der er jeg privilegiert, altså. Og siden vi inne på det religiøse, så kan man snakke om de hellige tre narrer, som var en nydelig liten bok. Men du har alltid vært glad i klovner. Ja, det har jeg. Den boken der er kommet i to versjoner. Fordi at voksne er jo, altså i to format, mener jeg. Fordi at den først så kom den som vanlig bildebokformat. Men så vidt jeg at voksne leser ikke bildebøker. For bildebøker er for barn, ikke sant? Det er bare barn som leser bildebøker. Så da tok vi formatet ned, sånn at det ble en sånn kjærestebok. Han kunne sånn, gi en liten... Da solgte den bedre. Mennesker er rare sånn. Det at man har fått det for seg, at bildebøker bare er for barn, det er en utrolig ting, altså. Det er veldig mange bildebøker, er alle bøker. At det er beregnet på barn i alle aldre, barn som er så store, at de faktisk kan kalles foreldre. Sånn er det. Yes. Hei. Helt til sist så ønsker jeg å lese et lite sitat fra deg fra Pustehull i 1989. Og der skriver du på den andre side. Bortsett fra de 1000 eksemplarene som går til bibliotekene, er det gjennomsnittlig 1500 mennesker som kjøper mine bøker. Jeg har også en svak mistanke om at det stort sett er de samme menneskene hver gang som står der med penger i votten. Så er det egentlig ikke flere av oss enn at vi burde komme sammen en gang. Ta med oss øl og kylling og papirdrager og rulle oss i gresset på Ekeberg. Det er på tide at vi blir bedre kjent med hverandre. Ja. Har det blitt mye rulling i gresset på Ekeberg? Nei, og det er det for sent. Ja. Altså, jeg kan ikke rulle i noe gress lenger, altså. Det kan jeg ikke. Jeg kan knappe gå i trapper. Det er mye som er for sent sånn. Månebilletten er heller ikke brukbar å ta lenger. Jeg har faktisk en ekte månebillett. som er med vindusplass og Pan Ams første flight til månen. Men jeg er for gammel til å ta imot det, og Pan Am finnes ikke lenger. Det var en kråkig. Sånn gikk det med den. Det var en kjedelig fremtid. Ja.
Men da tror jeg at jeg sier tusen takk for samtalen. Det har vært veldig berikende. Vi rakk jo selvfølgelig ikke gjennom mer enn en brøkdel, men sånn er det når du har vært så dum at du har skrevet ufattelig mange bøker. Du må få et lite resume etterpå. Ja, ikke sant? Best of. Tusen takk for meg. Takk skal du ha. Tusen... Mange takk til deg, Tor Åge. Mange takk til Kjartan. Nå skal vi høre litt om Stanislav Lem. Og det er det Julia som skal fortelle oss om, så vær så god, Julia. Ja, det er en stor ære å få lov til å holde et innlegg på den store dagen, eller en av de store dagene til Tor Åge Bringsværd. Jeg skal snakke litt om romanen Solaris av den polske science-fiction-forfatteren Stanislav Lem, som jeg skrev masteroppgave om i litteraturvitenskap i fjor, og som jeg er i gang med å nyoversette til norsk. Det var nettopp Tor Åge Bringsværd og Jon Bing som sørget for at Solaris ble oversatt til norsk i 1974, som en del av den fantastiske Lanterne Science Fiction-serien. Det har også kommet tre andre titler av Lem i serien, Høysnue i 1978, Mygg og mørke i 1980 og Kyberiaden i 1981. Jeg skal fortelle litt om hva romanen handler om, og hva som gjør den interessant å både lese og forske på i dag. Jeg er enig med at de fleste her har et forhold til Stanislav Lem, men det er på plass med en mini-introduksjon. Lem ble født i 1921 i Lviv, i dagens Ukraina, og overlevde holocaust på falske papirer og flyttet til Krakow i Polen etter krigen. Han studerte for å bli lege, men ble forfatter i stedet. Lem døde i 2006 og etterlot seg et enormt forfatterskap med titler som blant annet Kyberiaden, Den futurologiske kongressen, Summa teknologie, romaner, fortellinger, futurologiske skrifter, omtaler av ikke skrevne bøker og essayistikk på science fiction møter filosofi. Han har blitt oversatt til over 40 språk. Solaris ble utgitt i 1961, som er før månelandingen, som jeg synes er litt morsomt å tenke på, og er en av Lems mest kjente romaner. I et intervju med den polske litteraten Stanisław Beresz, hvor Lem kommenterer på mottagelsen av romanene sine, svarer han dette når det gjelder Solaris. Det er vanskelig for meg å kommentere den boken. Jeg mener å ha klart å fortelle det jeg ønsket. Denne holdningen synes jeg er helt anstendig. Jeg kan bare legge til at nettopp den ble et saftig bytte for kritikerne. Jeg har lest så lærde omtaler av den at jeg knapt forstod noe av dem selv. Til tross for denne berettige skeptiske holdningen, mener jeg at dette er en roman som tåler enda en lesning. Romanen Solaris inngår i den delen av forfatterskapet til Lem, som tar for seg menneskets søken etter kontakt med utenomjordiske sivilisasjoner, og som i flere av Lems romaner med samme tematikk er utfallet av søkenen fåfengt. Kontakten mellom mennesket og det andre viser seg å ikke være mulig. Den utenomjordiske andre er fenomenet Solaris, en planet i en fjern kant av verdensrommet, med en overflate som er fullstendig dekket av et hav som består av en mystisk flytende substans. I romanen har Solaris aktivitet gitt grunnlag for antakelser om intelligent liv, og i over 100 år har det blitt sendt ekspedisjoner til planeten med mål om å påvise dette. Forskerne har derimot ikke klart å gi et entydig svar på hva slags livsform Solaris er, eller om det er en livsform overhodet, og de mange forsøkene på å oppnå kontakt har vist seg å være fruktesløse. Handlingen i romanen finner sted i en ubestemt fremtid og er fortalt fra perspektivet til psykologen Chris Kelvin. Romanen åpner med at Kelvin ankommer stasjonen, en forskningsbase på planeten Solaris, og oppdager at besetningen oppfører seg veldig merkelig. Kybernetikeren Snaut er beruset og mistenksom overfor Kelvin, mens fysikeren Sartorius har låst seg inne på laboratoriet sitt. Dessuten er Kelvins overordnede, Gibarion, funnet død under mystiske omstendigheter. Raskt viser det seg at besetningen har blitt oppsøkt av menneskelignende skapninger, såkalte gjester, som synes å være fysiske materialiseringer av skikkelser fra deres hukommelse. Kelvin selv blir oppsøkt av en naturtro kopi av sin avdøde kone Harry, som selv ikke er klar over at hun ikke egentlig er Harry, men bare en gjest. Besetningen med Kelvin i spissen prøver å forstå opprinnelsen til disse gjestene, og antar at de har utspringet Solaris selv. Underveis i handlingen kommer Kelvin over bøker med forskningslitteraturen til Solaris, blant annet gjennom den såkalte Solaris-litteraturen, altså verk, rapporter og publikasjoner om Solaris.
Solaris-litteraturen gir leseren et innblikk i ulike og ofte motstridende hypoteser om hva Solaris er, og om forsøk på å beskrive fenomenet i den vitenskapelige terminologi og filosofiske refleksjoner rundt menneskets plass i universet. Kelvin blir etter hvert knyttet til den nye Harry, og i motsetning til Snaut og Sartorius, som forsøker å bli kvitt sine egne gjester, ofte på brutalt vis, prøver han å redde henne fra annihilatormaskinen, en innretning som Sartorius bygger for å tilintetgjøre gjestene. Men Harry kommer over lydopptakene til den avdøde Gibarian, hvor han har tatt opp sine spekulasjoner omkring gjestenes natur og opphav, som stemmer overens med antagelsen til besetningen. Harry blir klar over at hun ikke er den egentlige Harry, og lar seg bli tilintetgjort av annihilatormaskinen mens Kelvin sover. Romanen ender med at Kelvin velger å ikke dra tilbake til jorden, men blir værende på stasjonen i troen om at undrenes tid enda ikke er forbi. En ting vi kan merke oss, og som har blitt trukket frem flere ganger i forskningslitteraturen på romanen, er paralleliteten som oppstår mellom oss lesere og romanens solarister. Begge leirer forsøker å forstå Solaris. Et syn på romanen som går igjen i lemforskningen, er det at romanen er et antroposentrisk fengsel. Solaristenes mislykkede søken etter kontakt med det utenomjordiske speiler vårt, altså leserens fruktesløse forsøk på å være i stand til å forstå den utenomjordiske andre, en fullstendig ikke-menneskelig skapning. Likevel er den utenomjordiske andre, altså havet på planeten Solaris, ikke bare en abstrakt idé, men en litterær konstruksjon. Den er skrevet på et bestemt vis, blant annet gjennom beskrivelsene av Solarishavets monstrøse formasjoner. De gir leseren et inntrykk. Vi forholder oss ikke likegyldig til dem. Vi blir nærmest frustrerte fordi beskrivelsene er vanskelig å ta inn. De er vanskelig å forestille seg. Noe som er påfallende både ved Tarkovskis og Söderbergs filmatisering av boken, er at man nærmest ikke får se havet eller disse formasjonene. I romanen er de derimot til stede, men utfordrer vår forestillingsevne. Kognitiv litteraturvitenskap er en retning innenfor litteraturstudier som hovedsakelig beskjeftiger seg med spørsmålet «Hva er det som skjer med oss når vi leser litteratur?». Innenfor dette feltet er det forskere som arbeider med spørsmålet «Hva er det vi ser for oss når vi leser?». Hvilke mentale bilder er det som dannes for vårt indre øye? Dette er noe av det som jeg synes var særlig interessant med tanke på Solaris. Hva er det vi ser for oss når vi leser passasjene hvor havet er beskrevet? Den kognitive litteraturforskeren Anezhka Kuzmikova presenterer to begreper, som heter enactment imagery og description imagery, som jeg har brukt for å finne ut av hvorfor nettopp disse passasjene om Solaris er så vanskelig å forestille seg for leseren. Med disse begrepene antyder Kuzmikova to måter å oppleve på teksten, og oppleve teksten på. Enactment imagery er tekstpassasjer med potensialet til å gi leseren en følelse av tilstedeværelse i teksten, og leve seg inn i det som skjer. Og her trekker hun gjerne frem steder i teksten hvor personer utfører handlinger, gjerne orientert mot objekter og gjenstander. Som en motsetning til dette trekker hun frem description imagery, og påstår at beskrivelser i litteraturen ofte ikke genererer mentale bilder som man gjerne skulle tro. Når vi blir utsatt for lange, detaljerte beskrivelser, oppstår en pause i fortellingen. Innlevelsen opphører, mens leseren heller fokuserer på å forestille seg det som instrueres. Ifølge Kuzmikova er det vanskeligere for oss å forestille oss ideen om et bord, enn når vi leser at vi setter et glass på bordet, setter oss ved siden av det, eller lener armene på det. Altså alt som hører hjemme i enactment imagery. Min antagelse er at i beskrivelsene av Solaris-formasjonene blir begge disse to lesemodusene satt i spill. Vi blir engasjert i lesningen. Vi ønsker å forestille oss Solaris, fordi vi ønsker å forstå og være i stand til å forestille oss den utenomjordiske andre. Men tekstens egen modus veksler så ofte mellom enactment imagery og description imagery, at noe entydig bilde ikke kan dannes. For å gi et forsøksvis inntrykk av dette, skal jeg lese et kort utdrag fra Solaris, fra den norske utgaven som kom ut i 1974, oversatt fra tysk, av Hans Brårvik og Olav Ilensopp. Her er det en forlengning, altså en av de monstrøse formasjonene til Solaris som beskrives. Mennesket har en tendens til å stille opp hypoteser, selv om det er langt ut på jorda, og det vi ikke vet noe med tilstrekkelig sikkerhet. Skal man absolutt sammenligne med noe på jorden, får man nevne Grand Canyon i Colorado. Men i motsetning til denne, dannet av et stoff med en overflate med geléaktig skummende konsistens. Skummet stivner til kjempemessige, skjøre ranker, til et veldig knipplingsverk, som mange forskere endog gir betegnelsen skjelettaktige utvekster. Innvendig får stoffet en stadig mer kjernet karakter.
kjernet som en spent muskel, men en muskel som meget snart, kanskje helt ned i en dybde på mer enn 10 meter, blir hardere enn stein, selv om den bevarer sin elastisitet på større dyp. Veggene er spent ut som ryggkammen på et forhistorisk dyr, og til dem er de skjelettaktige rankene festet. Mellom dem strekker det seg en kilometer lang forlengning, en tilsynelatende selvstendig dannelse. Denne bukter seg i en langsom, vibrerende bevegelse, som en veldig kvelslange som nettopp har satt til livs hele fjellkjeder og fordøyer dem, mens den fiskeaktig sammenpressede kroppen beveger seg frem og tilbake. Hvis dette var en smule vanskelig å forestille seg, kan man trøste seg med at den polske originalen er enda mer utilgjengelig. Og dette leder oss over på et interessant spørsmål. Hvordan oversetter man en slik tekst? Hvordan skal man gjøre det for mulig for leseren å se for seg det fortalte når teksten nettopp er skrevet slik at den skal være vanskelig å se for seg? Da jeg jobbet med masteroppgaven min, tok jeg hovedsakelig utgangspunkt i Lem-forskning, som var basert på en engelsk oversettelse fra 70-tallet, som igjen var basert på en fransk oversettelse. Og her hadde oversetteren tatt seg store friheter med tanke på å gjøre nettopp teksten mer konkret og forestillbar. For en som skriver en masteroppgave, er dette en presang og en skyteskive man kan med glede gå løs på i argumentasjonen sin. Men når man sitter og skal gjøre jobben selv, er man plutselig ikke lenger så høy i hatten. Andre interessante spørsmål som romanen tar opp er for eksempel, hva er grensene for det menneskelige? Hva slags status ville Harry hatt i en posthumanistisk tankeramme? Man kan også komme med en del kritiske innvendinger. Lem er, på samme måte som hos alle, et barn av sin tid. Og man kan spørre seg hvor i all verden det er blitt av de kvinnelige solaristene, forskerne og ekspedisjonslederne i romanen. I tillegg er det heller ikke helt uproblematisk at Lem lar gjesten til Gibarian være en overvektig svart kvinne med stråskjørt og svilmende brystparti. Hvis vi likevel ser bort fra dette, er Solaris en roman som tematiserer noen av de viktigste spørsmålene i vår tid. Grensene for menneskets erkjennelse, og grensene for det menneskelige, men også om hvordan vi opplever litteratur, hva det er vi ser for oss når vi leser, og hva betyr det. Tusen takk for meg. Til å lese oversettelsen din, og ser frem til at du kan komme og fortelle oss mer om den på senere samlinger. Nå sier vi velkommen til Tone Gadmar. Tone jobber her på Realfagsbiblioteket, og er veldig sentral i arbeidet med science fiction-samlingen, og hun skal snakke litt om veien fra science fiction til science fakta. Vær så god. Skal vi se, er jeg på nå? Ja. Får du bare flippet, så jeg får... bildene mine. Ja, takk. Tusen takk for at jeg fikk komme her i dag. Jeg er jo på en måte innomhus, så det er liksom en litt ære å få stå på egen scene på en måte. Det er jo morsomt. Jeg er ikke litteraturviter, og jeg er jo ikke skjønnlitterær forfatter heller. Jeg er naturviter, miljøkjemiker og science fiction-nerd. Og så er jeg en av de som er så heldig å få ha, være, kaller det omsorgsarbeidere for science fiction-samlingen som står her oppe i huset. Som naturviter så må jeg si at det er en ting som fascinerer meg så veldig i forhold til science fiction. Ikke bare det at jeg er en sånn stor konsument av science fiction. Ikke sånn som kattungen min som bare biter litt i et hjørne, men litt sånn mer i store jafs. Men det er dette her intime slektskapet mellom vitenskap og science fiction. Som bokelsker så elsker jeg bøker som får meg til å undres, og til å le, og til å gråte, og til å ønske å vite mer. Og science fiction er akkurat det der. Det er den undringens sandkasse. Det er det å få lov til å spørre, hva hvis? Alt det som er vitenskap og teknologi i dag, det har en gang vært født som en visjon i noens hode, og science fiction er den sandkasse som disse tankene springer ut fra. Så min vandringsreise her, stemningsreise, det blir mer av en stemningskollasj. Jeg gir ikke spoilere, jeg gir litteraturknagger underveis, men dette er sett fra miljøkjemikernes perspektiv. Verden av ifs. Jeg sier at jeg er en nerd. Når man er nerd, så begynner man som en liten nerd, og deretter så går det bare en vei. Typisk, det var sikkert et ganske typisk sånn naturvite barn også, for jeg hadde et ønske om å forstå den verden som var omkring meg, og det foregikk jo på
det vis at man lager seg modeller av hvordan verden er, og jeg undret meg over universet som var så fantastisk stort. Og da tenkte jeg at dette her med solsystemet og den størrelse, det måtte jeg få en slags håndgripelig forståelse av, så dermed så begynte jeg å lage meg modeller, og la friskt og freidig i vei med jorden som en tennisball, og regnet meg med ganske mange nuller ut til hvordan dette her måtte se ut i utstrekning. Og jeg trenger jo ikke å overraske mange her ved å si at jeg løp veldig fort tom for barnerommets plass, ut av rekkehuset, langt utover Askers grenser, og innså relativt fort mange nuller senere at Pluto nok var en liten ert på Trafalgar Square i London for å oppleve det. Jeg har nedskalert modellen litt for i dag, så jeg har jorda som en liten blå klinkekule, og likevel så kommer vi altså ut med Pluto som et lite sesamfrø ute ved Sandvika et sted. Så sånn kan man jo undre seg over ting. Verdener av viss. Nå er det mange som tenker science fiction, så tenker de, dette handler jo veldig mye om rom, og det handler veldig mye om fremtid, men det er slett ikke riktig, for ja, jeg er miljøkjemiker, og hvis du ser med miljøkjemikernes perspektiv på det, så ja, det synes jeg at et barn som ser en hammer, med en hammer så ser alt jo ut som en spiker, og for meg som miljøkjemiker så ser jeg jo miljøkjemi i science fiction mange, mange steder hvor jeg går perspektivet på hvem vi er og hvor vi hører til, hvor vi kommer fra. Så science fiction kan være så mangt. Det kan være fremtid, det kan være nært, det kan være fjernt, det kan være her og nå, det kan være den lille modellen, og det kan være den store modellen. Jeg løp inn i boka The Martian for noen år tilbake da den kom ut, og straks så jo jeg at dette her var jo egentlig ikke romhistorie, men det er jo rett og slett miljøkjemi. Dette her er en ramme rundt livets brutale realiteter, og det begynner ganske friskt. Hvis jeg siterer Mark Watney, fictional astronaut, if the oxygenator breaks down, I'll suffocate. If the water reclaimer breaks down, I'll die of thirst. If the hab breaches, I'll kind of implode. And if none of those things happen, eventually I'll run out of food and starve to death. Nå er det jo en del som kjenner historien, vet jo at Mark dessverre blir etterlatt litt utilsiktet på Mars om å finne ut av hvordan søren får jeg ressurser nok til å overleve inntil de kan hente meg. Og igjen, jeg skal ikke gi noen spoilere her, men her får vi liksom bruk for hele rammen av realfagene. Jeg ser jo også umiddelbart her at her er liksom elementene på plass. Jeg kommer fra en linje som kjemiker, hvor den begynte egentlig i alkemismens edle tidlige tidsalder, og da var det fire elementer som sto igjen, med luft, vann, jord og ild. Og i bunn og grunn så er det ganske mye av dette det handler om. Rammene rundt vår tilværelse, energien til å drive vår tilværelse. En miljøreise. Hvis vi tenker oss som mennesker, hvis vi oppskalerer modellen litt, så tenker vi, her skal vi ikke bare ha en habitat, vi skal ha en hel klode. Hvis vi tenker vi skulle reise ut, så er det veldig mye snakk om terraforming. Vi vil veldig gjerne at ting skal være sånn som det er her. At vi skal få tilværelsen til sånn at rammebetingelsene fungerer. Det finner vi ganske mange eksempler på. Og for eksempel her i Mars-trilogien til Stanley, hvor man former hele Mars til en blå planet. Og man tenker, er dette mulig? Er dette terraforming? Altså, kan livet virkelig endre en planet? Og så må jeg som miljøkjemiker si, ja, søren. Det har jo livet gjort her. Det er veldig fort gjort å glemme, men livet har faktisk terraformet terra over milliarder av år. For ca. 2,5 milliarder år siden så hadde vi det som vi kalte den store oksygenkatastrofen. Da hadde det begynt å komme liv i havet, og atmosfæren vår gikk gradvis fra en metanbasert atmosfære via karbondioksid og over i oksygen. Og denne terraformingen som ble foretatt av veldig, veldig enkle vesener på vår planet, den hadde store konsekvenser for det livet som var der og som måtte tilpasse seg. Den tok sånn 300-400 millioner år. Hvis jeg skulle reise ut og liksom være på jakt etter liv andre steder i universet, så er det noen sånne vidunderlige markører som jeg kanskje ville vært litt på jakt etter. Oksygen i atmosfæren er en av dem. Oksygenatmosfæren vokser ikke på trær. Eller så er det jo akkurat det de gjør, egentlig. Livet vokser på en måte på trær. Den andre tingen er lys fra nattsiden.
kikket etter, finner jeg noe lys fra nattsiden, da er jeg ganske sikker på at det skjer noe ganske interessant der, som mulig ta en nærmere kikk på, eller kommer det noen sånne radiosignaler ut fra planeten? Det er bare sånne tips hvis andre skulle følge ønsket om å gå videre. Men nå, hvis vi ser på planet Tellus, så opplever vi jo at de livsrammene vi har i dag, de er under stress. Som miljøkjemiker så vet jo jeg at dette er liksom rett opp min gate. I 1968, året før månelandingen, så var jordas befolkning på rundt 3,5 milliard. Jon Brunner skrev en bok som heter Stand on Zanzibar det året. Han ekstrapolerte og anslå at rundt 2010 så ville vi være rundt 7 milliarder, og han anslo det sånn rent på, det var ganske bra modelleringsarbeid. Vi var nesten spot on, 7 milliarder i 2010. Nå er vi 7,7 milliarder. Og framskrivninger, edruelige, nøkterne framskrivninger, antyder at vi kommer til å bikke høyden på menneskelig befolkning rundt 12 milliarder i 2100. Så spørsmålet er det bærekraft til oss da? Hvis vi da regner ut hvor mange som da står på Zanzibar, så blir vi da 4 per kvadratmeter på Zanzibar i 2021. I 2100. Ja, det er som en god tett tur på trikken, og jeg minner om at arealkravet for frittgående høner er 4 kvadratmeter per høne. Så vet dere det. Men nå skal vi jo ikke bare stå der som tett befolket på trikken. Vi skal jo leve også, vi skal overleve, vi skal dyrke mat. Hvor mye land har vi til rådighet? Og da har jeg jo som miljøkjemiker regnet litt på det, og funnet ut at okay, 70% er hav, 30% er land, rundt en tredjedel av landet regnes som ubeboelig, to tredjedeler regnes som beboelig, men det er bare en tredjedel regnes som brukbart for landbruk. Og hvis vi deler det på disse 12 milliarderne, så får vi cirka 1 acre hver. Og så er spørsmålet, er det nok? Så jeg tilbrakte faktisk sommeren med å henge rundt på diverse sånne agro-entusiast-forum. Og jeg tenkte, her må vi må dyrke mat. Make room, make room. Vi må ha fôr til alle. Hvor mye mat trengs det, eller hvor mye land trengs det for å fø en person? Det var det spørsmålet jeg var på jakt etter i sommer. På diverse sånne hobby-agro-self-sustained-forum. Og da, det beste svaret jeg egentlig kom over var en som, amerikansk forum som sa «My grandfather said that 1 acre feeds 1 person well». Ok, godt. 1 acre, det er 4 mål. Og så måtte jeg jo regne litt. Jeg er ikke verdens beste bonde, så mine poteter, jeg prøvde å sette mandelpoteter med ungene, og da ble de så store som mandler. Så jeg er ikke så veldig, veldig god på akkurat det der, men jeg er veldig glad for å sette min ut på anbud. Min acre ut på anbud. Man får ganske mye ut av 1 mål. 4 mål gir ganske greit. Masse poteter og korn og erter og bønner. 8 til 10 høner. Jeg er glad i høner, jeg har høner. En halv geit eller saus, og her må man på en måte dele ressursene litt. Landbruksjorda vil ikke se lik ut overalt. Men vi har ganske mye areal hvis vi klarer å ta vare på det. Produksjonen av kjøtt koster, det vet vi. Det koster 160 ganger i areal, 8 ganger så mye vann og 11 ganger så mye klimagass, hvis sammenlignet med en tilsvarende mengde med ris, poteter, korn, etc. Så i utgangspunktet så har vi mye ressurser. Vi må tenke på hvordan vi forvalter det. Hunger Games. Jeg er litt sånn at jeg, når jeg leser ting, så begynner jeg å tenke. Og det merker dere kanskje, da må jeg ut og slå opp og se hvor mye og hva skal til her. En tredjedel av klimautslippene våre kommer faktisk fra matproduksjon. Og da er det trist at 25-30% aldri blir spist av mennesker. Det blir ikke spist av folk, det kastes. Mat som noen har lagt sin flid i å lage, som har kostet land og ressurser, og dyrke fram, og som kunne ha mettet noen. Det synes jeg er litt nitrist. Vi vet fra norske forbruksundersøkelser at 1 av 5 handleposer her i Norge går i søpla. Det er, synes jeg, er alt for mye. Ja. 50 kilo mat
kastes per nordmann per år. Det er omtrent det samme som en høne spiser. Øyner vi en fin vekslingsrate her, eller? Bier. Hva skjer hvis vi mister biene? Det er ganske mye som vi mister. Alt det som gir maten friskhet og farge. Noe har vi igjen, men det blir litt kjedelig i lengden. 70% av verdens 100 viktigste matplanter trenger bier. 70% av verden er dekket av vann. Men bare 2,5% av det er ferskvann. Og av dette er bare 1% igjen overflatevann. Vi er ganske heldige som har en planet som har både is og vann og vanndamp. Dette som vi kaller trippelpunktet for vann på denne planeten, skaper en liten temperaturlås så lenge vi får lov til å ha alle tre faser. Disse vakre små isboblene våre i Antarktisisen viser oss hvordan atmosfæren har vært før i tiden. Memory of Water. Norske vannverk leverer ca. 8 bøtter med vann til oss hver dag. Det er jeg veldig glad for, at jeg slipper å bære det selv. Men flere og flere byer i verden opplever vannstress, opplever nedtikking mot det som de kaller day zero. Det er en dag da millionbyer ikke klarer å levere vann til sine borgere. Jeg har hatt nedtellinger på alle disse byene her. Det var mange flere byer enn jeg trodde egentlig. Hadde hørt om Cape Town, måtte ut og lete, det fantes mange, mange flere. Hva skjer da når et sted, når det blir så stressende at det ikke går lenger? Hva gjør menneskeheten da? Der kommer vi til dystopienes verden. Vi kommer til miljøvarslerne. Dystopiene er varslere i science fiction. Det er de som sier, hva skjer hvis? Hva hvis? Vi snakker om samfunnet i regress, snakker om konflikter, snakker om migrasjon, om mennesker som ikke får med seg mer enn det viktigste, det eneste som virkelig betyr noe her i verden, om framtiden. Jeg tror ikke det er uten grunn at disse tre, som for øvrig alle sammen har miljøkatastrofe som bakteppe, miljøkatastrofen er ikke det som er det mest interessante i historiene, det er det som skjer siden, det er det postapokalyptiske som skjer. Hva skjer med menneskeheten? Hva skjer med menneskene? Hashtag kunne vært meg. Og jeg tror ikke det er uten grunn at tre amerikanske forfattere her har lagt historiene sine på hjemmebane. Og hva hvis vi må virkelig, virkelig langt av gårde? Hvis vi virkelig må pakke sammen og dra ut av solsystemet, virkelig langt, som en Noahs ark? Ja, da er det verdt å huske på at nærmeste, da har vi blitt ganske flinke på å finne eksoplaneter, som det heter, ute i andre solsystem, nærmeste lovende eksoplanet ligger sånn ca. 15 lysår unna. Og foreløpig så har vi raskeste romfartøy som vi har klart å fremskaffe. Det ligger og futter av gårde i en halv promille av lyshastigheten. 25 000 år. Så det blir en ganske lang tur. Hvor var vi for 25 000 år siden? Da var vi i den siste del av eldre steinalder. Vi hadde så vidt begynt å skaffe oss bosetninger, faste bosetninger. Livslengden økte. Vi kunne fortelle historier. Det gjorde de sikkert også. Men det første skriftlige eposet som vi har, Gilgamesh, det ligger 20 000 år frem i tid. Vi hadde kunst. Vi begravet våre døde. Vi hadde musikk. Vi har funnet musikkinstrumenter. Hvor vi er om 20 000 år, det vet ikke jeg. Jeg vet bare at vi er her akkurat nå. Det er akkurat her og nå vi har muligheten til å være vår tid, vår kultur, med øyne forlengs og øyne baklengs, en forståelse av hvem vi er i science fictions store spill. Og da avslutter jeg egentlig med å vende tilbake til den lille modellen, til The Martian, hvor han sier at at some point everything is going to go south on you, and you're going to say, this is it, this is how I end. Now you can either accept that, or you can get to work. That's all it is. You just begin. You solve one problem, and then you solve the next, and then you solve the next. And if you solve enough problems, you're going to get home.
Mark Watney, fictional astronaut, fra Andy Weir's hånd. Takk for meg fra miljøkjemiens side, science fiction-nerdens side. Mange takk til deg, Tone. Det var veldig spennende. Der må vi høre mer fra. Det er helt klart. Vi tar nå en pause på 2,5 minutt. Det er for at vi skal komme tilbake om 3 minutter. Mens vi ligger til det panelet som nå skal snakke litt om Tor-Åge Bringsværds produksjon, innflytelse, generelle fantastiskhet. Og etter at det er ferdig, så begynner vi å nærme oss bursdagskaken, så hold ut. Vi har noen spennende personer her som skal snakke om en spennende forfatter, en spennende TV-mann, en spennende redaktør, nemlig da Tor-Åge Bringsværd. Og vi skal prøve å belyse mange aspekter av hans virke. Så vi overlater ordet til Anette Lønberg, som skal være på en måte passe på de andre, at de oppfører seg som de skal. Vær så god, Anette. Takk. Jeg tenkte at, som ble sagt her, Rolf sa at vi kunne... Hjelp meg, jeg sitter jo helt borte. At vi kunne starte med å introdusere oss selv, og så si hvem vi er og hvorfor, eller hva vår bakgrunn er, for å sitte på panelet. Så da tenker jeg at vi kan jo starte med nærmeste her, egentlig, Øystein. Ja, jeg heter Øystein Sørensen. Jeg regner med at jeg sitter her primært fordi jeg er fan av Tor-Åge Bringsværd. I tillegg til det så regner jeg også med at jeg sitter her fordi jeg var med på å restarte Aniara, Studentenes Science Fiction Forening, i 1974, og var redaktør av foreningens tidsskrift Algernon i sånn løselig 15 års tid. Og jeg kan jo også si det da, at i løpet av de årene så sørget jeg som redaktør for at det alltid var jeg som fikk Bringsværd-bøkene som innkom til redaksjonen, så det er dokumentert en lang rekke anmeldelser skrevet av meg om, av Tor-Åge Bringsværds bøker fra 1974 til 1983-84. Ja, neste har vi. Ja, jeg heter Tor Barikstein, og jeg har vel skrevet om anmeldt science fiction bøker, tegneserier, filmer og filmserier i over 40 år, og regner med å drive med sånn tullball i 20 år til, og skylda for det har nok Tor-Åge Bringsværd. La meg forklare. Mitt første store Bringsværd-sjokk, det kom i 1971. Jeg er så gammel at jeg vokste opp i en tid hvor vi bare hadde én kanal, NRK. Og NRK sendte mandagsfilmer, spillefilmer mandag og krim på fredag. Og midt i uka fikk vi fjernsynsteatret, ofte finske, alkoholpregete, depressive Batstu-dramaer. Men i 1971 fikk jeg et sjokk, for da fortalte Hallodamen at nå skulle de sende Sorte var de med gullskimrende øyne, en dramatisering av Ray Bradburys novelle fra Mars. Og jeg fikk et kultursjokk. Var det virkelig mulig å se science fiction på TV? Og grunnen til at det faktisk var mulig å se science fiction på TV, og at det ble mer og mer vanlig, det skyldes for den enorme innsatsen som Jon Bing og Tor-Åge gjorde, både for å få andres verker på TV, men også det at de selv skrev for TV. Og jeg skal senere si litt om dette med science fiction-produksjoner på TV. Noe annet jeg skal snakke litt om, det er hørespill. Og det var et annet sjokk jeg fikk fra NRK Radio, da de
Jeg tror det var etter John Bings forslag, eller var det Tor Åge, det er jeg ikke sikker på, sendte et hørespill basert på novella jeg hadde skrevet, som het To eldre herrer. Det var for øvrig den novella som sto på baksiden av prøvenummeret av Algernon, som var på to sider, med en artikkel av Sørensen på side 1, og min novelle på baksiden. Og senere fikk jeg lov til å anmelde bøker i Anjaras tidsskrift Algernon i mange, mange år. Og igjen så har jeg Tor Åge å takke, for han var med på å stifte studentforeningen Anjara. Så jeg skal si litt om hørespill senere også. Jeg heter Iselin Alvestad. Jeg er fantasyforfatter, samfunnsviter, IT-nerd og hverdagseventyrer. Jeg har utgitt 6 barne- og ungdomsboker, hvorav 5 er fantasybøker. Og jeg er en ivrig leser av Tor Åge Bringsværd sine bøker, og har vært det helt siden barneårene, egentlig. Jeg kjente Jon Bing veldig godt, fordi min historie ville ha det sånn at jeg ved en tilfeldighet endte hjemme på kjøkkenet til Jon og Toril. Så der satt jeg og hadde lange samtaler med Jon i en del år hvor jeg ble veldig formet, altså ungdomsårene mine. Og da hadde jeg allerede snublet over Isaac Asimov sine bøker. Jeg leste 1984 da jeg var 12. Jeg var veldig vitebegjærlig og søkende. Og de stundene på kjøkkenet der, de var med å prege mitt videre liv, da, kan vi si. Men jeg har aldri vært så heldig at jeg har blitt ordentlig kjent med Tor Åge. Men jeg er stor fan. Barna mine er stor fan. Så dette går videre i generasjoner. Jeg er veldig glad for å være her i dag. Jeg heter Heidi Lyshol, og jeg er selverklært science fiction-nerd, som så mange andre her. En gang på 70-tallet så oppdaget jeg at mange av bøkene jeg drev og leste var science fiction. Så jeg trasket av gårde på biblioteket og sa, hei, jeg vil ha mer av dette her. Og da jeg var 10-11 år, så hadde jeg lest alt bibliotekarene kunne skaffe meg, som het science fiction, på norsk, svensk og dansk, for de språk jeg behersket da jeg var 10-11 år. Og forbløffende mange av disse bøkene sto det Luna eller Lanterne på, og så tittet jeg litt på noen forord, og der var det noen som het Bing og Bringsværd. Og så gikk jeg tilbake og kikket på barnebøkene mine, som jeg hadde lest litt tidligere, og sannelig, jeg hadde allerede lest Bringsværd, for jeg hadde lest Ruffen flere år før jeg oppdaget at det var noe som het science fiction. Så ble jeg etter hvert student, og det dukket opp noen rare mennesker som fortalte at det fantes en science fiction-forening på universitetet, og det synes jeg var en strålende idé, så jeg meldte meg inn faktisk 2 år før jeg ble student, og jeg bare tenkte at det her må man jo være med på for det. Så jeg var 17, og de var studenter, så de var forferdelig gamle, og de kunne alt, og de hadde lest alt, og jeg var så misunnelig. Og når senere da jeg faktisk ble student på ordentlig, så endte jeg opp i styret på denne foreningen, og litt senere så endte jeg opp med å være leder for foreningen i 3 år. Og både før og etter dette har jeg arrangert skrekkelig mye science fiction-kongresser og festivaler og den slags. Som jeg for eksempel er medansvarlig for det at vi er her i dag. Så Tor Åge, du har betydd veldig mye for veldig mange stadier av mitt liv. Takk. Jeg bør kanskje presentere meg selv også, strengt tatt. Jeg tenkte jeg skulle ha beskjed når jeg er sist. Anette Løvenborg. Jeg skriver meg inn i rekka av science fiction-nerder. Og så kan jeg jo ikke være her uten å dra opp den første boka, som fortsatt er min yndlingsbarnebok, og som jeg stjal hemningsløst da foreldrene mine flyttet ut av huset sitt. Ja, så etter dette her så leste jeg en novellesamling som heter Motgift, som kom ut, var det 91 eller noe slikt, og da gikk det jo egentlig bare en vei. Så har jeg også vært i styret i Anjara, studentenes science fiction-forening. Jeg har vært med å arrangere diverse sånne, i forskjellige nivåer, vært med å arrangere diverse science fiction-festivaler jeg også. Og så er jeg vel her i dag fordi jeg ikke er god til å si nei. Så, ja. Men vi skal jo faktisk snakke litt om de forskjellige aspektene ved
Torgeir Bringsværds forfatterskap og andre skap, holdt jeg på å si. Skapende. Og de som sitter her, de har jo alle sammen litt forskjellige innfallsvinkler. Så, hva er det som, hvilken del av forfatterskapet var det som fanget dere først og fremst? Hva var det som grabbet fatt? Noen av dere har jo allerede nevnt det, men hva er det som er liksom det sterkeste minnet? Noe som er frivillig? Ja, sterkeste minne. Altså nå forstår jeg Tor Åge sånn at Bing og Bringsvær er en enhet, størrelse, og vi er jo nødt til å komme inn på den personen også. Men primært skal det handle om Tor Åge. Og når det gjelder Tor Åge Bringsvær, til forskjell fra forfatterparet, enheten Bing og Bringsvær, ja, så vil jeg si at jeg leste Bringsværs novellebidrag i debutantologien Rundt solen i ring. Sånn, om ikke med en gang da den kom, så sånn omtrent år etter, eller noe i den duren, 1968-69. Og jeg fortsatte å lese Bringsværs egne bøker. Og de var morsomme, sprelske, helt usedvanlig fantasifulle, og ga noe helt annet enn det som var vanlig i norsk litteratur i perioden tidlig 1970-tall. Og det store gjennombruddet for Tor Åges romanforfatterskap, vil jeg vel mene, må ha vært Den som har begge beina på jorda står stille fra 1974. Så det er en bok som jeg vil si har betydd mye for meg personlig, i den forstand at det er først og fremst gjennom den boken jeg for alvor ble oppmerksom på tilfeldighetenes rolle i tilværelsen. Og i tidens fylde så gikk jeg inn i yrkeslivet som historiker, og jeg tror vel jeg er av de norske historikerne som har vært mest opptatt av tilfeldighetenes rolle i historien. Og det merker jeg nok at jeg kan takke Tor Åge Bringsværds roman Den som har begge beina på jorda står stille for. I tillegg til akkurat det poenget, så vil jeg mene at mottagelsen av den som har begge beina på jorda står stille i 1974-75, også satte varige spor hos meg. Nemlig, altså, den ble hyllet stort sett overalt. Og den ble også hyllet av meg i Aniaras fanzine Algernon, uten at det er så fryktelig viktig. Men den ble, om ikke slaktet, så i hvert fall utsatt for en påfallende surmaget kritikk i et for den tiden ganske kjent norsk tidsskrift, glemt i dag, vil jeg regne med, av en person sånn omtrent på min egen alder, som jeg kjente og som jeg fortsatt kjenner, som da var i ferd med å bli en lysende stjerne på den marxistisk influerte litteraturkritikkens himmel i Norge. Den anmeldelsen fikk et svar, en kommentar fra Tor Åge, som jeg tror må være noe av det beste jeg har lest av polemikk noen gang. Så det svaret var så drepende at jeg tror det var bestemmende for at vedkommende som hadde skrevet den opprinnelige anmeldelsen aldri gikk videre og ble litteraturkritiker eller litterat. Han valgte en annen akademisk løpebane. Og den anmeldelsen, det perspektivet som Tor Åge løftet frem, sammenholdt med denne veldig doktrinært marxistiske
kritikken av den romanen, ja, det bidro nok også ganske sterkt til at jeg mer og mer begynte å tvile på mine da ungdomlige marxistiske doktrinære synspunkter, og åpnet meg mer og mer for alternative synsmåter i både litteratur og samfunn for øvrig. Bortsett fra det er det en rekke andre romaner av Tor Åge, som jeg også har mye, svært mye pent å si om. Jeg vet ikke om dette er hans litterære høydepunkt en gang, akkurat den romanen der, men jeg tror vel det er den som i hvert fall har betydd mest for meg. Tiden var det du spurte om. Ja. Ja, jeg vil gjerne fortelle en historie fra T-banen forrige tirsdag, hvor jeg ble sint på Tor Åges vegne. Men aller først vil jeg gjerne slå fast at dette panelet i grunnen er en bløff. Vi forsøker å innbilde dere at vi skal gi dere et inntrykk av Tor Ågers forfatterskap, men han har utgitt nesten 300 bøker, er oversatt til 23 språk, har fått oppført teaterstykker i 14 land, og i alt har det kommet 28 skuespill, og bare av billedbøker så har han utgitt 115 billedbøker, fra Rufus til bøkene om Petravko, som har blitt filmet mange ganger. Så det er selvsagt umulig for oss i løpet av en rimelig tid å gi et godt bilde av helheten i forfatterskapet. Forrige uke satt jeg på T-banen, og bak meg satt noen ungdommer og pratet, og de pratet om science fiction, og det synes jeg var hyggelig. Og jeg liker at ungdommen liker science fiction. Men så sa den ene at de skulle invitere kameratene sine til en Alien-maraton for å feire at filmen Alien nå fylte 40 år. Og en av guttene sa, ja, men skal vi kanskje ikke også se den norske kopien? Og da reiste jeg meg opp og snudde meg og sa at Blindpassasjer kom faktisk ut året før Alien. Blindpassasjer var ikke en kopi. Faktisk var Blindpassasjer noe relativt originalt og nytt. Og jeg vet ikke om noen der har besøkt Nasjonalbiblioteket, hvor man i en lengre periode hadde satt opp da, interiøret til filmen. Filmserien, men denne skildringen av personer som forsøker å finne ut hvem av oss er en drepte, og hvem av oss er biomat, som de kalte det, eller androide, som vi ville sagt i dag. Det var faktisk ganske unikt og enestående. Skal jeg nevne noe andre? Andre hørespill av Tor Åge Brings verk, så synes jeg for eksempel at den himmelske stresskoffert, hvor Gud mister stresskofferten sin, og den er på vei mot jorda, noe som vil medføre veldig store hendelser på jorda, var ganske bra. Og så har vi jo selvsagt alt det andre de skrev. For eksempel mellom 1976 og 1981 så fikk vi på TV da, denne norske kriminalserien om Hilmet og Segersson. To serier på 3 episoder og 3 enkelte episoder. Så de har vært ganske flinke. Og jeg synes jo at noe av det unike med Bing og Bringsvær er liksom måten de har hjulpet andre norske forfattere i gang med sine forfatterskap, blant annet gjennom Lanterneserien, blant annet gjennom dette å åpne opp NRK for andre. Men skulle jeg trekke fram et høydepunkt i forfatterskapet, så synes jeg vel kanskje at den aller første av de 5 bøkene i det vi kan kalle Gobi-serien, var virkelig unik. Det var en måte å fortelle på, en måte å blande roman med essay,
som var veldig forskjellig fra mye av det som var skrevet før. Skal man sammenligne med noe annet, så må det være kanskje bestialitetens historie av Jens Bjørneboe, eller Edvard Hoems Kjærleikens ferjereiser. Så jeg tror liksom at den første romanen i Gobi-serien, den tror jeg kommer til å stå som en sånn litterær hovedpæle i norsk litteratur. Nå har vi jo nevnt en del av de bøkene som har gitt ut for en stund siden, men det kommer jo fortsatt bøker, og særlig barnebøkene får jeg med meg, fordi jeg har masse venner med små barn. Og de er jo utrolig fascinerende for barna. Det er veldig tydelig. Jeg vet at Iselin vet mer om det enn meg sannsynligvis, så jeg får bare med meg bildene. Altså, du snakket litt i sted om hva var veien inn, da, og du nevnte det så vidt med Ruffen selvfølgelig. Den første barneboken, så vidt, eller illustrerte boken, så vidt jeg kunne se, så kom den i 1969. Og det var jo T-banetrollet, Knerten Gundersen. Og så kom jo klassikerne på rekke og rad. Jeg vet ikke med dere, men de bøkene som kom etter hvert, de formet min barndom. Jeg vet ikke om det er noen av dere som husker Jørgen Mosvei nummer 13. Jeg visste ikke at det var du som hadde skrevet den boka. Men dette er altså historien om huset som skal bli revet. Og vennene til Jørgen Mosvei nummer 13 har allerede blitt revet ned av disse maskinene. De var nummer 11 og nummer 15, så vidt jeg husker. Og denne gangen så var det nummer 13 som sto for tur. Det skulle nemlig bygges både bank og supermarked der husene hadde stått. Og for meg så var dette her historien om huset som kjempet tilbake. Det var min første, altså jeg kan ikke kalle det en bildungsroman, for det er å dra det litt langt. Men opplevelsen av en oppvåkning da, den var der veldig tydelig for meg. Fordi det å gå fra å være et lite barn og få servert sånne nusselige, koselige historier. Og det er en ganske rå tekst, ikke sant? Den er kort, den er brutal, men den er også veldig, veldig full av liksom kamp og mot og håp. Altså plutselig så skulle jeg forholde meg til et slags eksistensielt problem, da. Og nummer 13 står midt i dette problemet. Å være eller ikke, å leve eller å bli revet. Og det gjorde skikkelig inntrykk på meg. Og nummer 13, han ga seg ikke, ikke sant? Han kjempet med alt han hadde, han snudde spikerne ut, og da de prøvde å sette brann på han, så fylte han huset med vann. Og, altså, han virkelig kjempet, han var smart, han var sterk, han var snill. Det var i hvert fall mitt inntrykk som barn, da. Og den fantastiske avslutningen, der vennen hans, fuglen, kommer med alle sine fuglevenner, og så løfter de han opp, og så bærer de han av gårde, og så sovner han mens de bærer han. Og så våkner han opp på en sånn grønn eng. Altså, dette her, det satte spor hos meg, fordi jeg var et bybarn, men jeg var også et naturbarn. Faren min var fra Vestlandet, og jeg hadde, hva skal jeg si, denne fortellingen satte ord på noe som var veldig ordløst for meg. Fordi jeg hadde ikke et begrepsapparat til å uttrykke den lengselen som jeg følte til naturen. Og samtidig så hadde jeg heller ikke noe begrep for å uttrykke den fremmedfølelsen som jeg følte når jeg gikk forbi. Vi hadde sånn industrielt parkeringshus mellom barnehagen og skolen. Og det gikk jeg forbi hver dag. Og for meg så var det liksom de maskinene, og det var den verden der. Og som du sa da, altså de illustrasjonene fra Tore Hansen, de var jo geniale, og de løftet jo denne teksten til et nivå som gjorde det til sammen ble det en helhet, det ble en klassiker. Og nå hører det også med til historien at jeg har blitt veldig, veldig glad i gamle hus. Så nå bor jeg i mitt eget Jørgen Mosvei, riktignok nummer 91. Og det bor også fugler i taket. Så det har preget meg da. Jeg har så mye å si om Ruffen, men jeg tror jeg skal la noen andre få snakke først. Ja. Ruffen er nok den første barneboka jeg oppfattet var skrevet av noen. Før tror jeg hadde en sånn vag idé om at bøker bare oppstod når man trengte dem. Det var bare å gå i bokhyllene, det var bare å gå på biblioteket, og der var de. Men Ruffen, husker jeg, der sto det veldig tydelig Tor Åge Bringsvær, og så var det noen tegninger som lignet veldig på tegninger på andre bøker jeg leser seg her. Det betyr at her var det noe som foregikk. Jeg merket meg det navnet. Men faktisk
for å trekke på Øystein når det gjelder sammentreff, så er det noe Tor-Åge har vært medskyldig i, som har ført litt til det sammentreffet som har formet veldig mye av livet mitt. Og det er det at i denne science-fiction-foreningen Aniara, så traff jeg Kjetil som sitter der, og nå har vi vært sammen i 31 år, og vår sønn, som nå er 23, var for øvrig i styret på Aniara i noen års tid også, så det er bare din skyld. Så takk. Det er godt det er en god skyld, så å si. Ja. Når vi nevner Aniara, så må det nok sies, hvis alle ikke er helt klar over det, at Tor-Åge var med på å stifte det opprinnelige, originale Aniara, det vil si Studentenes Science Fiction Forening, i 1965. Det var en forening som levde et kort liv, og sånn sett ikke satte så mye spor etter seg, kanskje. Du må korrigere meg, jeg var ikke med selv, så jeg har bare en vag forestilling om at virksomheten gradvis døde ut etter et par års tid. Men foreningen har i hvert fall etterlatt seg dette, utgivelsen Fenomen 66. Og i denne utgivelsen, som er for den tid, vil jeg si, helt usedvanlig proff, så proff at det er, kan nesten ikke kalle det et fanzine, ambisiøs. Og poenget her i kveld, denne Aniara-utgivelsen fra 1966, inneholder det første jeg har sett av Tor-Åge Bringsværs vei inn i norsk fantastisk litteraturoffentlighet, nemlig i form av et åpent brev til norske forlag. Dette er ikke noe Bing og Bringsvær-produkt, dette er Tor-Åge Bringsvær, med en 3-siders programerklæring om hvordan det står til i norsk litterær bevissthet hva gjelder fantastisk litteratur, skråstrek science fiction, med det vi kan kalle en mildt sagt fordømmende, nedsablende holdning. Det vil si, Tor-Åge skriver i 1966 at norske forlag har ikke peiling på science fiction, noe som blir demonstrert av de forsøkene på utgivelser av science fiction litteratur på norske forlag. Poenget er her videre at disse utgivelsene, de er direkte selvdestruktive, fordi utgiverne, redaktører og til og med forfattere så tydelig erklærer at science fiction er ikke ordentlig litteratur. Det siteres fra etterord, og det, ja, det er ikke tvil om at det er et poeng. Og det positive i programerklæringen, det konstruktive, er at men det finnes jo et hav der ute av høykvalitets fantastisk litteratur som vi ikke ser noe til i Norge, men som vi må se noe til. Dette tidlige fremstøtet, det kan man nok se i større perspektiv, som her ligger fenomenet Bing og Bringsværs inntreden og kolossal innsats for å spre høykvalitet fantastisk litteratur i Norge. Det er riktig nok, altså jeg er en stor fan av Tor-Åge Bringsvær, men jeg er ikke noen helt ukritisk, nesegrust, beundrende fan, så det er nok to relativt beskjedne ting i denne programerklæringen jeg har noen kritiske merknader til, så hvis det skulle mer eller mindre mot formodning være interesse for de to små tingene, skal jeg gjerne komme tilbake til saken.
Heidi, du hadde mer om manøver. Ja, det gjelder en replikk om dette her møtet i 1965 i frokostkjelleren, der de opprettet av Aniara, som er oppkalt etter Harry Martinsons diktepos, også en science fiction-forening ved universitetet. Og jeg har hørt litt på dette møtet fra en som satt bakerst og ikke turte å si noe som helst, fordi det var noen sånne veldig taleføre menn der fremme som kunne alt. Og det min far som var til stede på dette møtet og sa det virket som en veldig interessant og spennende forening, men han turte ikke å melde seg inn fordi andre kunne så mye og visste så mye. Så kunnskapen og ikke minst evnen til å mene noe høyt og tydelig for hele verden var tidlig til stede. Ja, det er ingen kommentar. Jeg husker jo mitt første møte med Heidi i Fandom, der hun dukket opp der vi pleide å spise pizza etter møtene, og så Jeppeskro på vinneren. En bitte liten jente i mørke klær som satt beskjedent ved et bord og ikke sa noe særlig, akkurat som far sin. Men etter hvert så tok det ikke lang tid før Heidi begynte å snakke, og det håper jeg hun aldri slutter med. Nå nevnte Øystein, noen av motgangen som Tor-Åge Bringsvær har møtt. Jeg vil bare nevne at han har vunnet veldig mange priser også, både alene og sammen med Bing. For eksempel den boka som jeg beundret, Gobi, den fikk jo kritikerprisen. Og Blindpassasjeren, dette NRK-drama på TV i 3 episoder som vi snakket om, det fikk jo faktisk Rivetonprisen, vår beste kriminalmysterium. Så Blindpassasjeren var en sånn blanding av science fiction og krim, som i grunnen var ganske unik, da. Og hvis man er interessert i sånne sære detaljer, så tok regissøren Stein Roger Bull og hadde et møte med den personen som senere skulle lage effektene til Star Wars, og fikk inspirasjon derfra. Så det er litt rart, da. Romskibet i Blindpassasjeren het faktisk Marco Polo, en person som ikke er helt ukjent i science fiction-litteraturen. Og senere kom det også da noen hørespill om romskibet Marco Polo. Men det er en ganske stor forskjell fra Blindpassasjeren og hørespillene, fordi at i Blindpassasjeren så opererer man med noe man kaller for gates, det er hvor man kan reise lange avstander på kort tid, noe a la senere Stargate. Mens i hørespillene så bruker romskibet hundrevis av år fra planet til planet. Så det er en ganske stor forskjell på disse hørespillene, som man heldigvis kan få på CD-DVD, da. Og jeg har jo en kassett hjemme, hvor jeg har liksom både Rolle for ukjent planet, Rutine for Nebesis og Rutine for Terra Nova. Disse 3 skuespillene som kom ut på CD i 2007, hvis noen er interessert i å bestille den fra NRK, da. Det siste hørespillet, Prosjekt Dracos, tror jeg ikke har kommet ut på CD. Blindpassasjer, er den tilgjengelig på NRK? Blindpassasjer er på DVD. Ja, men ikke bare DVD, men på NRK.no? Ja, ja, ja. Ja, den er lagt ut. Ja, ja, ja. Så husk at jeg så det. Ja, ja, ja. Så hvis noen ikke har sett den, så vil jeg anbefale den, da. Du kan si at det første hørespillet om Marco Polo, da, det bruker et triks som vi finner i en del annen science fiction. Det vil si at man presenterer en totalt fremmed tenkemåte. Altså, her er en kultur med et helt annet tidsbegrep som ikke skiller mellom fortid og fremtid. Og det at man skildrer en kultur med en helt annen tenkemåte, det skaper en refleksjon til vår egen verdensanskuelse. Dette er jo blant annet et trikk som Holberg brukte når han faller ned i en grotte i Bergen og kommer til en unjordisk verden hvor han møter blant annet einerbusker hvor kjønnsrollen er byttet om, og så videre.
Så det er et gammelt triks, men det er et godt triks. Og, det er en fin måte å stille spørsmål ved vår egen kultur på. Og er det noe som går igjen i mange av bøkene til Bringsvær, så er det jo det at man av og til da, fra bløtkakemannen og fremover i tid, at han av og til stiller spørsmål ved det kapitalistiske konsumssamfunnet vi har da. Og får oss til å tenke. Ja, jeg må innrømme at jeg hørte Iselin under ruffen, så jeg må bare... altså, vi har snakket mye om dette med kunnskap, for kunnskapen er jo også veldig fremtredende, selv i de korte barnebøkene. Altså selv Karsten og Petra har en, eller er det Petra, hun har en bestefar som har en båt som heter Brahmaputra. Ikke sant? Så du klarer å putte inn liksom litt India, og du får inn det meste. Og ja, selvfølgelig må jeg bare få snakke litt om ruffen da. Altså, fordi det er jo dette med tilfeldighetenes rolle som vi har snakket om, som også preger forfatterskapet. Det preger også historien om ruffen. Fordi hvem husker ikke ruffen, altså sjøormen som ikke kunne svømme? Altså det er jo tilfeldigheten som driver historien frem her, for det som skjer med ruffen, det er jo at han en dag hører noen lyder, og så er det 1030 da, denne blekkspruten som er oppkalt etter slaget på Stiklestad. Igjen kunnskapen som dyttes og puttes inn, og den plasseres der den kan. Bøkene om ruffen, de er jo fulle av underfundigheter. Det er snedige vendinger overalt. Og historien om hvordan ruffen og 1030 blir venner og gjensidig hjelper hverandre, den er rett og slett rørende, synes jeg da. Ruffen, han er en helt nydelig liten personlighet som det nesten er umulig å ikke bli glad i. Og familien hans, den er som familier flest. Det er karakterer og personligheter som er lett å kjenne seg igjen i. Og du har for eksempel den fine bestemoren, hun er litt for fin til å si sjøorm. Så da blir det sjøslange, eller sjøslange som jeg ser for meg at hun sier. Og så har du de der unge, litt sånn tøffe sjøormene, som bare, de klarer alt så lett de. Det er ikke noe problem med dem, de klarer å svømme. Ikke sant? Og så har du de voksne, som tisker i hjørnene, fordi det, ruffen han er litt rar. Han er ikke helt som han skal, og han klarer ikke helt det som forventes av han. Og så blir de bekymret, men så vil de ikke vise det. Men han er jo ikke dum, han skjønner jo det her. Og han er jo da antihelten, eller sånn jeg tolker ruffen, så er han antihelten. Han er barnet som var syk den sommeren, som alle sjørmene lærte å svømme. Og som barn så ble jeg veldig rørt av han. Jeg ble rørt at han da, på et eller annet tidspunkt, når alle de andre var redde, så våget han å konfrontere det han fryktet mest. Som var, og han hoppet ut i en storm, ikke sant? Og så skulle han dra dette skipet. Nå forteller han fra første boka det. Men han ga meg faktisk tro på at det er en helt i meg også. Og selv de gangene jeg føler meg liten og dum, og det kunne jeg føle meg ganske mye da jeg var liten. Jeg kunne også føle meg veldig svak. Så ga den der historien om ruffen, om alle de tingene han gjorde, og samtidig pakket inn i disse underfundighetene og disse detaljene og denne kunnskapen, det ga meg en barndomsrikhet da, som var veldig fint å ha med videre. Og det samme synes jeg ser for eksempel i Gobi-serien, som jeg er kjempeglad i. Jeg er faktisk så glad i Gobi-serien at da jeg til slutt skulle skrive om en ørken i mine egne bøker, så måtte jeg dra til Taklamakan-ørken, som er en avstikker fra Gobi. Så da tenkte jeg fælt på de bøkene, faktisk. Og akkurat der og da så opplevde jeg nettopp det som for meg er veldig fremtidstredende i Tor-Åge Bringsvær sitt forfatterskap, som er nettopp det der med tilfeldighetene. Hvordan havnet jeg her? Og hvordan et lite innfall, eller noe noen sier, plutselig tar deg i en helt ny retning i livet. Du hadde en kommentar, tror jeg. Ja. Takk for det. Et aspekt ved Tor-Åge som kanskje ikke kommer alltid like godt fram, er at han faktisk har en viss religionshistorisk bakgrunn. Mm. En av de første bøkene jeg kjøpte ham, det var en samling hvor han hadde oversatt tekster fra ulike religioners hellige skrifter. Og den interessen for forskjellige religioner, for forskjellige måter å oppfatte livet og verden på, mener jeg liksom er en slags
litt skjult tråd I veldig mye av det han har skrevet. I Danmark hadde vi en fyr som klarte å popularisere norrøn mytologi, som het Madsen, og som skrev Valhall-tegneseriebøkene. I Norge hadde vi Tor Åge Bringsvær, som utga en serie med bøker basert på forskjellige Edda-dikt, blant annet Trymskvida, hvor han da Thor blir frastjålet hammeren sin og må kle seg ut som Frøya for å få den tilbake, og så videre. Mm. Og som Tor Åge selv sa, da, så har han for hver av disse fint illustrerte bøkene valgt en ny tegner. De fleste andre forfattere, de ville kanskje valgt én tegner og latt samme person tegne Odin og Thor og Loke og sånt nå i alle bøkene. Men Tor Åge valgte en ny tegner for hver eneste bok. Og denne populariseringen av vår norrøne kulturhistorie er et viktig bidrag som Tor Åge kom med til norsk kultur, fordi at like etter krigen så var det jo et par år da hvor norsklærere som meg da unngikk å snakke om norrøn gudlære fordi at den var blitt misbrukt av nazisten og så videre. Men Tor Åge skrev jo flere artikler, blant annet i Aftenposten, da, hvor han slo fast at selv om nazistene hadde misbrukt den norrøne gudelæra, så måtte vi ikke la nazistene stjele denne verdifulle kulturarven fra oss. Så i tillegg til å skape respekt for science fiction og fantasy, gjennom alle bøkene de fikk oversatt til Antenneserien, og alt de fikk presset NRK til å ta med, så har jo Tor Åge også gjort en kjempestor innsats for å rehabilitere den norrøne mytologien og gudelæren. Og som sagt så mener jeg liksom at hans interesse for ulike religioner, for ulike mytologier, er en slags, ikke rød tråd, men kanskje en grå tråd i mange av bøkene hans. Da. Og takk for det, Tor Åge. Ja, bare en liten kommentar til akkurat det. Jeg jo helt enig i det, og jeg synes også det prisverdig det arbeidet for å rehabilitere norrøn kultur på den måten og frigjøre den fra assosiasjoner med nazismen. Men her nærmer vi oss et bitte lite punkt der jeg må si at det en av de få gangene jeg har vært uenig med Tor Åge Bringsvær, og det gjelder hans på et nivå svært prisverdige, men etter min mening helt håpløse forsøk på å rehabilitere ordet og begrepet hird. Som den nåværende kongens livvakt. Altså, ideelt sett så også jeg helt enig i at selvfølgelig burde i en ideell verden vi ikke snakke om kongens garde. Kongens livvakter burde naturligvis hete hird. Men jeg er redd, og jeg var redd den gangen Tor Åge ymte trempe om noe sånt, at tiden er nok ikke moden dessverre. Assosiasjonen med nazismen er nok fortsatt for sterk og levende. Men som et fremtidsperspektiv, absolutt, det også. Ja, du... Ja, bare kort. Jeg er veldig glad for Tor Åges arbeid for å rehabilitere drager. I vestlig kultur så blir ofte drager skildret som veldig onde, dumme og slemme, med en usannsynlig lyst til å spise vakre jomfruer. I Gobi-serien så bruker Tor Åge sine enorme religionshistoriske kunnskaper til å trekke fram det asiatiske synet på drager. Drager som snille, vise, hjelpsomme, kunnskapsrike vesen. Og jeg er veldig glad for at du har liksom
forsøkte å gjøre slutt på den kristne bakvaskingen av drager til Roge. Tusen takk. Ja. Hva gjør ruffen hvis du dukker opp en ridder? Jeg ser også altså, en annen bok som har betydd veldig mye for meg er Akershus. Det er Akershus, for dere som ikke har lest den, tror jeg. Tor-Åge ser på verden på en helt annen måte enn veldig mange andre forfattere. Jeg har på mange måter lest veldig mye mer anglo-amerikansk science fiction, men å se noen som tar mitt landskap, som ser på verden jeg har rundt meg og tenker, hva kan skje her? Eller hva hvis? Og jeg ser ikke på dette her som noen sannsynlig fremtid, men rett og slett dette fablende, dette fantasifulle, dette innfallsrike måten å se verden på, synes jeg er en utrolig givende måte å se verden på, og har også ført til en alldeles fabelaktig bok. Det er nok en av mine yndlingsbøker av dine, men du har skrevet veldig mange. Jeg synes det er fint at Heidi trekker frem den romanen der. Altså, jeg er jo enig med flere som har snakket om altså Gobi-serien, er naturligvis et litterært høydepunkt. Ikke bare det første bindet, synes jeg, men alle sammen. Og skal jeg spå, så vil jeg spå at de fem romanene de kommer til å bli stående som et høydepunkt. Et, ikke nødvendigvis høydepunkt ett, men et høydepunkt i Tor-Åge Brings forfatterskap. Og hans tidlige 70-talls bøker, altså med Bløtkakemannen og med den som har begge beina på jorda står stille, blir også ofte også både lest og trukket frem som høydepunkter i forfatterskapet. Og da er det en tendens av og til at det som kommer imellom blir litt borte, altså de romanene fra Syvsoverskens dystre frokost til og med Kershus. Og det vil jeg da henge meg på Heidi og benytte denne anledningen til å løfte frem de bøkene der også. Syvsoverskens dystre frokost, Minotaurus, Pinocchio-papirene og Kershus. Altså, de er ikke så sprudlende. Altså, de blir, kan man si, mer og mer melankolske, dystre, litt ujevnt tempo kanskje. Kershus er en dystopi, og det er en sånn så ille, kan det kanskje gå lenge etter en stor katastrofe i verden. Menneskene er mutert til kattemennesker og hundemennesker og rottemennesker, og det går ikke noe særlig bra med noen av dem, selv ikke de sympatiske. Jeg tolker forfatteren kattemenneskene. Og i hvert fall ikke de servile hundemenneskene, som jeg må i parentes bemerket si at som hundeeier er litt støtt over hvordan det kaninene blir fremstilt i akkurat den romanen. Men altså, alle disse bøkene, altså, de bør løftes frem. Det er liksom en sånn tone, jeg vet ikke om dette er bare spekulasjoner fra leser og overhovedet ikke noe systematisk grunnlag for å tro, men liksom det kan virke som Tor-Åges bøker først og tidlig på 70-tallet, de er sprudlende, fantasirike og morsomme. Og så kommer det alvor inn, og så blir det mye melankoli og tristhet. Sånn sent på 1970-tallet og til da denne dystopien som jeg tror kom i 1983, kan det stemme? 82-83, noe sånt. Og så kommer Gobi-serien, der det virkelig blir bestialitet og brutalitet fra ende til annen i øst og vest på 1200-tallet. Og som slutter med bind 5, der mongolene herjer og erobrer Bagdad og massakrerer hundretusener av mennesker og dreper den siste kalifen og gjør slutt på
det muslimske kalifatet før de reiser videre. Altså, det virker som her det en utvikling I forfatterskapet. Det blir mer og mer... Forfatteren tematiserer mer og mer det som vondt og vanskelig og trist I tilværelsen og historien og I en mulig fremtid. Men så, ja, så løfter det seg vel litt og blir ikke så... Det ikke noen spiral nedadgående av den typen som bare fortsetter og fortsetter. Så langt jeg som en vanlig amatør og leser kan begripe. Men fordi Gobi-serien så glitrende, og fordi de første sprelske romanene liksom, hevdet seg så tydelig, I en ellers nok så grå og trist norsk litterær offentlighet, så blir de bøkene fra sent 70-tall og tidlig 80-tall litt borte. Og da skal jeg avslutte dette innlegget med at det bør de ikke bli, og har dere ikke lest dem, så gjør for all del det også. Så nå det vel I hvert fall tre av dere som har løftet frem bøker sånn, kanskje ikke så kjent som dere vil anbefale. Har du noen, Islin, som du... Føler at jeg blitt glemt litt. Jeg tenkte bare, ja, for dere andre har nevnt det, men jeg lurer på om du hadde noen også. Nei. Jeg vil gjerne tenne et lite lys I det mørke som Øystein Sørensen har presentert for oss. Og det vil si at noe som fantastisk med Tor Åge, det det at han og Bing, de åpnet dørene for så mange andre. Nå tenker jeg ikke bare på at de gjorde det mulig for oss å se science fiction på TV og høre science fiction på radio. At de oversatte nesten 70 science fiction-klassikere I Gyllendals science fiction-antenneserie. Men også det at de faktisk hjalp andre som var interessert I å skrive science fiction med å få ut bøkene sine. For eksempel I antenneserien så kom det ut bøker med folk som Arvid Malme, Reidar Jensen, Tore Hansen, B.G. Olsen, og så videre. Tore Bareksten. Det var med disse antologiene, hvor en rekke andre også fikk lov til å være med. Gnomen forteller. Ja, det sant det. Ja, ok, greit. Men det at jeg fikk være med disse antologiene, pluss da den roman som du dessverre nevnte, så... takk for det. Men det finnes forfattere som på en måte forsøker å braute seg fram og skyve andre unna. Tor Åge liksom en forfatter som hjelper andre opp. Og så selv om noen av bøkene hans kan virke dystopiske og triste, så synes jeg at Tor Åge har skapt veldig mye lys og glede. Både med bøkene sine og måten han har behandlet andre forfattere på. Høres kanskje dumt ut, men nok om det. Hvis jeg bare skal svare på det spørsmålet ditt veldig kjapt. Det har blitt nevnt, men det nettopp serien Vår gamle gudlære. Så ta en ekstra liten titt på de, for det ganske fascinerende hvordan gudene bare trer ut. Og tar form og tar skikkelse. Og så vil jeg bare litt sånn avslutningsmessig også få lov til å si at når det gjelder barnebøkene, eller de illustrerte bøkene, jeg har ikke eksakt antall, men på nettet så fant jeg jo da 103 illustrerte bøker. La oss ta et sånn cirka estimat da. 120, tror jeg. 120, ja. Ok, jeg tar utgangspunkt I de tallene jeg fant, men la oss si, altså, og da snakker jeg om enda flere, fordi første illustrerte bok kom altså I 1969, så da vil det bety at det har vært utgitt I snitt I hvert fall godt over 2 illustrerte bøker hvert år I 50 år da. Det ganske imponerende. Og da snakker vi bare om de illustrerte bøkene, ikke om essay og romaner og sakprosa og hørespill og skuespill. Jeg vet ikke om noen annen norsk forfatter som kan måle seg med dette vidde og dette tempoet her. Så jeg bare bøyer meg I månestøvet. Også tusen takk for ordet fabelprosa. Fordi det har vært veldig viktig for meg. Så, Jeg tror vi får noen hint her om at vi bør gå mot slutten.
skal vi rett og slett si at det var neste siste ord, og så var det hvis du har et ekstremt kort ord til slutt, var det sånn? Ekstremt kort ord, da vil jeg bare slutte meg til at Tor Åge sammen med Jon Ving og Alene har ikke bare betydd vanvittig mye for folk som er interessert i å lese science fiction, fantastisk litteratur og annen tilgrensende litteratur, men de har også, som Tore var inne på, vært svært generøse og hjulpet frem andre forfattere og forfatterspirer. Det er en viktig del av liksom det arbeidet som vil bli stående etter dem. Med det så tror jeg vi avslutter. Tusen takk.